Hei alle sammen! Velkommen til oss i Miljødirektoratets overvåkingsdag. Og velkommen både til de som er her i salen og de som følger arrangementet på nett. Jeg heter Eivind Farmen. Jeg jobber i seksjon for miljøovervåking og miljødata her i Miljødirektoratet. Og jeg skal være ordstyrer gjennom dagen. Så først så blir det litt praktisk informasjon. Vi har 8 flotte innlegg i dag. Pluss noen korte innlegg fra oss i Miljødirektoratet. Hvert innlegg blir på 10 minutter, og så blir det litt tid til å spørre spørsmål etter hvert innlegg. Dere som er i salen kan da rekke opp hånda, så kommer det en mikrofon rundt, sånn at alle som sitter på nett også får høre spørsmålene. Og dere som følger arrangementet på nett, dere kan stille spørsmål i spørsmål- og svarboksen i Teams. Så leser vi opp spørsmålene med mikrofonen her. Også til dere som skal holde foredrag, så er det praktisk opplysning om kamera. Kamera som filmer dere er rett over døra. Det er sånn, og den fanger opp et område som er cirka herfra til herfra. Så hvis dere går utenfor her, så syns dere ikke på for de som sitter hjemme. Så hold dere innenfor sånn cirka rammene her, så blir det bra. Og vi tar også opptak av dagen i dag, sånn at vi kan tilgjengeliggjøre det senere. Årets tema i overvåkingsdagen er klimaendringer. Og vi skal selvfølgelig gjennom hvordan vi overvåker klimagassene. Men mesteparten av dagen vil handle om hvordan vi overvåker effektene av klimaendringer. Hvordan vi kan se effekter i overvåkingsprogrammene våre. Og aller først så skal Anne Sundby fra Miljødirektoratet si noen ord fra oss om hvorfor miljøovervåking er viktig. Anne er seksjonsleder i seksjon for miljøovervåking og miljødata. Vær så god, Anne. Vær så god. Veldig stas å ha dere her, at det er noen i salen, og velkommen til dere som er på nett. Vi hadde overvåkingsdagen i fjor, og fikk mye gode tilbakemeldinger på den, og jeg tenker at dette har kommet til å fortsette med mindre dagens, ja. Og vi gjør jo veldig mye miljøovervåking, eller altså, det blir gjort mye miljøovervåking. Rapportene kommer inn på slutten av året. De er ofte litt store og tunge. Kanskje de er viktige at de av og til er store og tunge, men det gjør at det kanskje er ganske få som leser disse rapportene. Så vi jobber med mange ulike måter for å få ut resultatene på andre måter som er litt mer tilgjengelige for alle. Og det vil dere se i dag at vi også viser frem noen nye måter å vise de på nett på. Ja, så er det et spørsmål, hvorfor driver vi egentlig med overvåking? Og det er jo fordi vi i Miljødirektoratet og for så vidt forvaltningen ønsker å være kunnskapsbasert. Og da blir det å få kunnskap gjennom overvåking en bærebjelke i det arbeidet vi gjør. Og Miljødirektoratet har da en stor portefølje, og som Eivind var inne på i dag er det fokus på klima og klimaeffekter, men vi jobber jo på mange ulike områder. Og vi grunnen til at vi gjør det er for å kunne følge med på hva er det som skjer i naturen, hva slags nye stoffer dukker opp, hvilke effekter ser vi av ulike ting som skjer. Både på naturmangfold, klimaendringer og forurensning, så det er en bred portefølje vi har. Og for klimaendringer så ser vi jo alle sammen at endringene er synlige allerede. Sist nå under ekstremværet Hans, så vi jo både at vi kunne se effektene i overvåkingsprogrammene, og vi så også den sårbarheten som er ved at noen av stasjonene faktisk fikk litt mye juling, og at dette med klimatilpassning også i design av overvåking blir viktig fremover. Og så er det sånn at vi skal bruke dataene for å tilpasse oss og jobbe med å redusere utslippene av klimagasser. Så det er jo begge deler. Så vi følger både med på klimagassene, som dere vil få et eget innlegg om, men som sagt da, som Eivind sa, også effekten av det. Hvordan vi prøver å finne måter å se i naturen på hvilke effekter klimaendringene som allerede er her har.
Og så bruker vi jo også disse resultatene inn i internasjonale fora som vi er med i. Nå er det mest, det kan være på miljøgiftområdet, så er det jo for å, når vi har funnet et ny miljøgift, så er det viktig å ta rett inn i internasjonale konvensjoner. På klimaområdet så er det jo viktig at vi bruker samme metoder, sånn at dataene er sammenlignbare med de andre landene, sånn at man kan se klimagassmålingene fra Norge og sammenligne dem med det som gjøres i andre land. Vi er også opptatt av at befolkningen skal få informasjon om miljøtilstanden. Og det håper vi at vi gjennom både dere som er her i dag, men at vi også legger det ut på YouTube, og at dere sprer det til folk som er interessert i å høre mer om, på en litt mer tilgjengelig måte, hva som vi finner av resultater. Og så er det alltid mulighet for de som har lyst til å grave seg ned og finne god dokumentasjon på det vi gjør og det som er på resultatene. Så tusen takk for at dere har kommet. Håper dere får en spennende dag. Så skal jeg bare gi ord tilbake til Eivind, som skal lose oss gjennom dagen. Tusen takk skal du ha, Anne. Ja, da skal vi egentlig rett i gang med første foredragsholder. Og i det første foredraget så blir det nok kanskje et nytt ord å lære seg for mange. Det er Geir Arnesen fra Salig Natur som skal fortelle om resultatene fra overvåking av palsmyr. Så Geir, hva er egentlig en palsmyr? Ja, det var det jeg tenkte jeg skulle begynne å forklare. Jeg pleier å kalle det for bare for palser. Det er bare å trykke her på piltasten eller noe. Ja. Jeg skal snakke om overvåking av palser i Norge og vi må begynne med å forklare hva det er for noe. Det er sikkert mange som ikke vet hva det er og hva i all verden har med klimaendringer å gjøre. Skal vi se. Var det? Nei, det stemmer. Ja. Så palsdannelse, det er egentlig den sørligste eller den mest perifere formen for permafrost. Og det dannes i våtmarkssystemer med torv. Myrtorv, det er nemlig sånn at når det blir ganske tørt om sommeren på myrene, så isolerer torv veldig godt og hindrer at frosten går ut av, eller smelter ned. Da. Så det holder seg gjennom hele sommeren. Og hva er da en pals? Det er da en sånn is. Kjerne som ligger nede i bakken og er dekket av en sånn torvlag. Og det er en haug på myrflata. Og den går helt ned i, ofte i hvert fall ned i mineraljorda under myra. Og den dannes en litt sånn fiklete måte, eller kompliserte dannelse, men det er snakk om frostheving her. Når is utvider seg, vann utvider seg når det fryser, is har tatt større plass enn, så når det kaldere det blir, jo større plass tar det her, og da får man dannet en haug. Og så har det med det at det tørre miljøet dette her er i, så frostinngangen blir da veldig stor på disse haugene, for snøen blåser av. Og så har det gående, det blir enda høyere og enda kaldere, og så har man denne palsen. Da. Og så er det sånn at den varer ikke evig. Den smelter, når den blir høy nok, så begynner det å komme sprekker i torva. Sånn. Og da brytes denne isolerende evnen som torva har, da. Og så kommer sommertemperaturen rett inn til iskjernen, og da begynner det en sånn degenereringsprosess, og så smelter hele greia ned. Og så resultatet blir en sånn dam i myra. Der kom den, ja. Og det ser i virkeligheten ut sånn som dette her, sånn. Dere ser til venstre der en ganske sånn intakt pals, en haug i myra. Så ser dere litt sånn i baki der, en sånn pals som akkurat har kollapsa, det er sånn liten dam med noen busker og sånt da. Så ser dere sånne ringer, og det er rester av palser, som, altså disse innsjøene.
de får en sånn ring rundt seg, og det er liksom rester av hvor stor, altså den maksimale utbredelsen til palsen. Og så gror disse dammene igjen med sånne, med, ja, ofte brannull, en myrullart, og da det kan dere også se. Så i et sånt palslandskap så vil man se palser, dammer og gjengrodde dammer, og disse ringene da. Her er et annet eksempel på hvordan det kan se ut. Alle disse bildene er fra Finnmarksvidda. Enda et eksempel. Når det er liksom marginalt kaldere, så blir disse palsene veldig svære i utstrekning og kan liksom smelte litt sammen. Og da får de en sånn flat overflate, og da kalles det for palsplateau. Så de kan bli flere hundre meter fra ene til annen. Ja, så det finnes noen få steder på Finnmarksvidda, og i Finnmark i hvert fall. Så hvorfor er det viktig å følge med på disse palsene da? Det er jo først og fremst klimaspørsmålet som er grunnen til det. For det er jo den mest marginale formen for permafrost. Det er jo logisk å tenke at det da vil det respondere på klimaendringer. Jeg liker å tenke på det som en sånn parallell til at det er lurt å overvåke breer og deres tilbaketrekning. Breer de finnes i kalde og ganske fuktige miljø, altså nedbørsrike miljø, for de er avhengig av snøakkumulasjon om vinteren. Palser de er avhengig av tørre, snøfattige vintre, kalde vintre, så det er et annet miljø de finnes i. Og det er litt interessant, da gir dem liksom noe annet enn breovervåkningen. Og på grunn av den her fantastiske isolerende evnen til torva, så er ikke egentlig sommertemperaturen så veldig viktig, viser resultatene, fordi altså, det er jo gjort mye undersøkelse på det. Det kan være, det er jo kjempevarmt, ofte i disse litt kontinentale områdene som palsene finnes om sommeren. Så det overvåkes da 6 plasser i Norge. 3 av disse stedene er på Dovre, i Dovre-området. Og så er det 3 plasser i Troms og Finnmark da. Og dette er plottet det her, disse prikkene på et kart av, som viser de oseanitetsgradienten da. Det er mest, eller det lyseste områdene er jo svagt kontinentale seksjon, og du ser at alle disse områdene finnes i overgangsseksjonen eller svagt kontinentale seksjon. Litt spesielt med akkurat den der ene plassen på Dovre som er over i svagt oseanisk. Men det er en litt spesial lokalitet egentlig. Jeg går ikke inn på det. Så det ble startet opp i 2004, selve overvåkningen. Det er gjort 4 omdrev siden den gangen, hvert 5. år. Det foregår på den måten at det er faste sånne transekter, altså linjer, som ble lagt ut, som krysset da eksisterende palser som fantes i 2004. Så registreres det ulike parametre for hver eneste meter langs de linjene. De linjene er sånn, ja, 50, 100, 150 meter lange, så det er ganske mye data som mange målepunkter på hvert sted. Så er det kanskje 9-10 linjer på hver av disse 6 plassene. Noen er færre. Ja, skal vi se, så overvåkes det også ja, markslag, teledyp og høyden over grunnvannsspeilet. Det er kanskje de viktigste dataene da. Og nå er det bare 4 omdrev, så det er ikke så lett å gjøre noe fornuftig statistikk på dette her. Men man kan jo vise frem hva som har skjedd, sånn, bare lage noen grafer på rådataene, som dette er et eksempel på. Det er bare gjennomsnittlig høyde da. Da kan dere se at noen av områdene, de som er øverst her, som har de høyeste palsene, de er relativt stabile, går litt opp og litt ned. Så er det den der rose her, som er ferdesmyra, som er den i Sør-Varanger. Den har gått ned i år, så ble det ikke målt hele lenger i den myra. Der er det slutt på palsene og permafrosten. I hvert fall tilsynelatende da, på de stedene som overvåkes. Her kan dere se
Det her er bare et eksempel, en av disse linjene, som, der man bare, med alle omdrevne, det er fire, altså en av de linjene i terrenget med, som, med målingene fra de fire årene, som krysset en pals. Så kan dere se hvordan den har blitt, hvordan den har smeltet ned. Og her er den samme palsen i virkeligheten. Den er, var ganske stor og høy, men den hadde svære sprekker da, sikkert masse inngang av varme om sommeren, så det er jo ikke rart at den der har smeltet ut på de 20 årene den har blitt, eller 15 årene den har blitt overvåket. Hele da, så har jeg laget en liten slide på antall målepunkter der det ble registrert hele. Det er litt vanskelig å finne fornuftige ting å vise frem når man har så få omdrev. Men ferdesmyra til høyre her, der ser dere at det er gikk fra sånn andelen har gått ned fra sånn 0,17 kanskje til 0 i år. Så er det noen som er ganske stabile, og så de fleste går en del ned. Den her ostojacket som er, går veldig opp og ned, der er det noen manglende data på den olivengrønne, så den skulle vært mye høyere. Markslag, altså det betyr hva slags, ja, den lista over markslag er jo den som er på er i legend, eller i tegnforklaringen der. Da kan dere se at palsene da, som er det lilla, dette er bare fire av plassene da, så et eksempel fra fire av dem. Da kan dere se hvordan, hvor mye av stor andel av pals har blitt borte, og hva de har forsvunnet til. De blir jo gjerne da en dam. De smelter jo gjerne fra siden og innover, og så går de litt nedover. Jeg er snart ferdig, skal vi se. Det er nok lurt å se mer på klimadata, studere flyfotoserier som går lengre tilbake i tid for å skaffe seg enda mer informasjon om, om hvordan det går med palsene. For det kan, der kan man gjøre ganske mye, men, og det er jo noen studier som allerede har gjort det, sånne forskningsartikler. Og det er ganske klart at disse palsene egentlig har gått ned kontinuerlig siden denne lille istida som varte frem til 1880-tallet. Det var en litt kaldere periode i eller liksom etter middelalderen frem til da. Men så er det ganske klart at de siste 10 årene så er denne utviklingen akselerert ganske kraftig, og det forventes jo at det fortsetter, sånn som det med det klima vi har nå. Ok. Bare en siste slide med den der myrullarten som heter brannull, som er helt, nesten, det finnes nesten bare på sånne gjengrodde palsmyrdammer, tror jeg. Og lapptar, sånn innfelt der, som også er helt knyttet til disse palsmyrdammene. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Geir. Du kan bli stående litt, så skal vi se om vi har noen spørsmål til deg. Ja, det var det. Der har vi et spørsmål umiddelbart. Tusen takk. Kjempeinteressant å høre om. Jeg lurte på, hvor gammel de var 23 år, ikke at noen av de overvåkningsdataene du visste at hvis det er en kollaps over 23 år, kan du si noe om hvor gamle de blir, disse palsene, før de liksom, hvor levetiden på en sånn normal pals, hvis det er noe som heter det. Og så lurer jeg på, når de tiner, er det da metanutslipp forbundet med det på samme måte som det er med permafrost for øvrig? Ja, jeg er usikker på om det finnes noen gode data på hvor gamle palser blir. Og jeg vet det, jeg har ikke noe godt svar på det. Men siden klima er i endring hele tiden, så ikke bare på grunn av global, altså våres induserte endring, men det er jo endring hele tiden, så vil jo det variere. Så det blir egentlig en litt sånn hypotetisk situasjon, at klima er helt konstant over en periode. Så, men de varer jo lenge. De varer jo lenge. Så mange tiår. Ja, det ble utviklet mange palser under den lille istiden, tror jeg. Og de mange ble borte da etter den lille istiden. Da kan man se rester etter den. Jeg har ikke noen tall. Og hvis du spør rett og slett hvor antall år, så får du ikke vite det. Det blir jeg meg ikke ut på. Når det gjelder det med metanutslipp, så ja, det er det. Dette er absolutt aktuelt med tanke på metanutslipp. Eller klimagassutslipp.
Flere spørsmål, ja. Stephen Platt from NILU. I'm just wondering if you had an idea, like how much carbon is trapped in these pellets versus how much carbon is in the normal permafrost? Like what's the kind of, maybe not an exact number, but a Sturlus's order, you know, just is it 1%, 10%? I can't give you numbers, but I mean, there's a vast amount of, or the proportion of peat in the pulses, the frozen peat. So I guess it's a lot. Significant. Yeah. Mm. Flere spørsmål her i talen? Hvis ikke, så kan vi høre om det har kommet inn noen på nett. Ingen spørsmål på nett. Nei, da sier vi tusen takk til deg, Geir. Takk selv. Du skal få en liten presang fra oss i Miljødirektoratet som takk for innsatsen. Hjertelig takk. Takk for meg. Så skal vi videre til neste post i programmet. Og så vidt jeg vet, så handler arealrepresentativ naturovervåking om viktige indikatorer til system for økologisk tilstand. Og kanskje overvåking av ulike karplanter kan fortelle oss noe om klimaovervåking, eller klimaeffekter. Lise Tingstad fra Norsk institutt for naturforskning skal fortelle oss mer om dette overvåkingsprogrammet. Takk. Ja. Hei, jeg kommer fra NINA, Norsk institutt for naturforskning, og skal snakke i dag om det som heter arealrepresentativ naturovervåking. Til daglig så bruker vi ANO, som kaller navn på dette prosjektet. ANO, det er et nasjonalt kartleggings- og overvåkingsprogram. Og hovedformålet, det er jo å få oversikt over naturtyper i hele landet, og beskrive vegetasjon, kort og godt. Det er 1000 lokaliteter i hele landet. Som dere ser her, det er representert med alle prikkene da. De er selvfølgelig veldig forstørret. men fargene, der viser bare ansvarsområder for oss som kartlegger. Så vi i NINA har ansvar for Sør-Norge, blå og grønne prikker. Og så er det Salder Natur som har ansvar for nord, med alle de gule. Så står det her at vi er på femårige omdrev, og det betyr jo at det tar oss 5 år å kartlegge alle disse 1000. Og tanken er jo at det skal overvåkes over tid, det skal rulle og gå, og vi kommer til hver lokalitet hvert 5. år. Og nå er vi vel på år 4, vi har avsluttet 4. sesongen av første omdrev, så vi har jo ikke kommet så langt enda. I løpet av 2024 så skal vi ta de siste, og da har vi vært igjennom og har 1000 lokaliteter som da inngår i overvåkingen. Så hva er en sånn ANO-lokalitet? Det er en tilfeldig valgt flate på 500 ganger 500 meter, et eller annet sted i landet. Og på hver sånn flate så besøker vi 18 punkter. De ligger i et forband som vist på figuren der. Og i hvert punkt registrerer vi da masse variabler knyttet til vegetasjonen. Det gjør vi både i en 1 kvadratmeter rute på hvert punkt, og på en større sirkel rundt. Og med 1000 lokaliteter så krever dette her en veldig stor feltinnsats. Det er veldig ofte veldig langt å gå. Selv om vi har mye vei i dette landet, så blir det ofte sekken på å ut og gå for feltarbeiderne. Mange netter i telt. Vi kommer jo høyt i fjells overalt. Vi hører fra de som er med oss at de synes det er utrolig morsomt feltarbeid. Stor innsats her, og derfor så klarer vi jo ikke det her alene. Miljødirektoratet er jo oppdragsgiver her, eller de som finansierer programmet. Og så er det vi, NINA, og Salir, som deler hovedansvaret nasjonalt. Og vi har med oss en rekke underleverandører, som dere ser her. Så i år var vi over 50 kartleggere, som var ute fra midten av juni, og jeg tror det siste vi var ferdig litt ute i september. Og da er det folk ute absolutt hele tiden. Vi har bare NINA da, jeg vet ikke hva Salir har av dager, men vi NINA har over 190 feltdager på en sesong som jo maks er 90 dager lang. Så det sier seg selv at her foregår det veldig mye parallelt.
det er mye logistikk. På hver lokalitet så samler vi data da om arter av karplanter, naturtyper etter NIN, dekning av for eksempel moser og lav, busker og trær, innslag av fremmede arter. Dette er bare et utvalg av de variablene vi registrerer. Og nå er jo heldigvis også da innsamlingen blitt heldigital, så vi kan gå med et nettbrett, iPad, og registrere alt i en egen app, og så sendes data rett inn til server hos Miljødirektoratet. Så det er veldig kjekt. Og vi bruker høypresisjons GPS-er, sånn at vi skal kunne finne igjen eksakt samme rute 5 år senere. Høypresisjons GPS og sånne små aluminiumsrør til fastmerking. Så da satser vi på at vi finner igjen. Akkurat den samme kvadratmeteren er jo målet, da. Det blir spennende å se. Så, vi har altså valgt 1000 tilfeldige lokaliteter i hele landet. Hva er det vi finner mest av da? Her er et utvalg bilder av hvor kvadratmeteren havner. Jo, det er jo ikke så overraskende. Vi finner mye skog, fjell og myr. Men det skal vi også, for at det er arealrepresentativt, og det er nettopp det ordet betyr. Det skal representere det vi har i Norge. Og vi vet jo at skog og fjell er det veldig, veldig mye av. Så vi treffer i hvert fall etter forventning sånn ok på det. Det betyr jo også at ANO er veldig godt egnet til å se disse litt større linjene, det store bildet. Kan godt bruke dataene til noe mindre nasjonalt i regioner av landet og sånn. Men det er klart vi får mye data på skog, fjell og myr. Vi får lite på det er lite av, som for eksempel seminaturlige naturtyper. Så der er datagrunnlaget mindre, og de estimatene man da beregner fra dataene vil være litt mer usikre for den type, de naturtypene. Her har jeg lånt litt fra Miljødirektoratet til en innsynsløsning, for disse dataene er jo åpent tilgjengelige, så alle kan gå inn og kikke. Det er veldig fint. Man kan selvfølgelig få hele datasettet, men jeg har bare tatt ut litt av den, ja, det man kan måter å fremstille på da. Så vi ser at vi får veldig, dette er data fra 2022, men hele landet er summert da. Så det er mye skogsmark, litt mindre fjell og så videre. Her følger vi jo NIN-systemet i inndelingene, og dere som kjenner til det. Vi skal ikke gå i detalj her, men vi ser det mest skog, og på den figuren ved siden av, så er det da de ulike skogtypene. Da ser man i 2022 i hvert fall, så var blåbærskogen den store vinneren, og det tror jeg den vil være så godt som hvert år da. Men vi har også andre av disse NIN-typene. Bærlingsskog, svak lågurtskog, og så ser du neder, så står det, der er det mye som starter med kalk. Det har vi jo mye mindre av, kalkrike skoger. Og det viser også dataene våre da, som forventelig. Og hvilken art finner vi da aller mest av? Det er blåbær som vinner. Det er det altså. Dette er utsnittet fra skog da. Veldig mye blåbær i dette landet. Vi får se hva, nå har vi jo ikke så mange, vi har jo ikke noen gjentagende data enda, i og med at vi er i første omdrev. Men det blir veldig spennende å se når vi får mange, mange gjentak. Hva får vi igjen for streva? Jeg skrev det. Ja. Målet er jo da altså arealstatistikk over terrestrisk natur på en finere skala. Og så er det status av endringer av økologisk tilstand i norsk natur. Det er det som sagt store ord om ANO. Det er jo ikke sånn at ANO i seg selv gir svar på økologisk tilstand, men det er en viktig bidragsyter til datagrunnlaget for å si noe om økologisk tilstand. Og så får vi noen godbiter til biologene når vi er ute. Fant dvergtette gras på Dombås i sommer, det var veldig gøy, og en kollega fant flueblom i fjor. Så innimellom så treffer vi jo noe skikkelig spennende, da, selv om det er mye blåbær. Så ANO bidrar altså til overvåking av endringer i det lange perspektiv. Vi håper at dette skal rulle og gå. Det blir jo først et veldig spennende datasett om 15 år, da. Vi har 4 gjentak. Du synes det var lite, Geir. Men vi har 0 for det. Ja, vi har 4 og 5 gjentak. Sånn. Da blir det skikkelig gøy å analysere disse dataene. Men de er absolutt viktige og brukbare innen den tid. Vi bruker dem jo allerede. Så det er gull verdt å holde på med den overvåkingen, så vi kan se det lange strekket. Jeg ser at det skulle vært et point nederst der.
tar det med det samme med klima. Vi kan selvfølgelig også følge med på klimaendringer gjennom ANO, hvordan klima påvirker vegetasjon, da kanskje særlig i overgang lavlandfjell, som er veldig interessant, hvor vi godt kan fange opp endringer med de variablene vi registrerer. Tregrenset, problematikk og så videre. Så jeg satt opp synergieffekter. Vi er heldige, vi har samlokalisert overvåkingen med nasjonal insektovervåking, og det er veldig verdifullt. Da får vi data på insektpopulasjoner og plantesamfunn fra samme lokaliteter. Sånt er veldig gøy. Og det kan være snakk om å gjøre dette for flere andre. Kanskje for smågnagere i fjellet, sånne ting. Så der kan nanolokaliteten også bidra til mye kjekt vi kan finne ut av der. Det er bakgrunnsdata for NIN. Og så bidrar jo selve programmet til kartlegging, videreutvikling av kartleggingsmetodikken. Vi blir jo bedre på det etter hvert som vi holder på. Vi har en metodikk vi følger, men vi gjør jo små justeringer underveis for å samle data på en så hensiktsmessig måte som mulig. Og ANO kan bidra til mye spennende ny forskning. Der er jo kanskje økologisk tilstand det som er det største som foregår akkurat nå. Og der kommer det stadig publikasjoner på økologisk tilstand i ulike, gjerne hovedøkosystemer, økologisk tilstand i norske fjell, på norske myrer og så videre. Der er ANO-data en viktig kilde, især på den vegetasjonen. Når de vurderer økologisk tilstand, har de selvfølgelig tatt inn en hel rekke andre data. De bruker data på hjortevilt og på mange grupper, men på vegetasjon så er ANO en viktig kilde. Og så er det andre som jobber med fjernmåling, for eksempel, som ønsker seg bakkesannheter, hvordan vegetasjonen faktisk ser ut på bakken. Og de bruker også ANO-datasettet til sin forskning. Så det er mye gøy som kan foregå med ANO-data. Så vi håper at det skal samles inn i mange, mange år fremover. Så vi får dette gode datasettet om kanskje 15 år da. Da sier jeg takk for oppmerksomheten med et bilde fra Børgefjell Nasjonalpark. Takk for meg. Tusen takk, Lise. Du kan også bli stående her litt, så skal vi se om det er noen spørsmål til deg også. Dårlig. Hva brenner dere innom med her nå? Ingen spørsmål til... Ja, der fikk vi et. Ja, takk skal du ha. Dette var veldig spennende. Dette kan jeg ingenting om, men jeg lurer på, hva er NIN? Ja, det er et kartleggingsmetodikk. Naturtyper i Norge. Natur i Norge, står det for. Og det er et stort system for å rett og slett inndele naturen i ulike grupper. Ulike hovedtyper og undergrupper. Så det er et kartleggingsmetodikk, eller verktøy. Beskrivelsesverktøy for norsk natur. Flere spørsmål her i salen? Har det kommet inn noen spørsmål på nett? Er de litt noen late, disse som følger med hjemmefra i dag? De må melde seg på også. Nei, men hvis det ikke er noen flere spørsmål, så sier vi tusen hjertelig takk for innsatsen. Takk skal du ha. Og da kommer vi litt, går vi videre i programmet litt før tiden, men vi ruller videre. Og det neste vi skal få presentert her i dag, det er havforsuring. Og det er sånn at norske havområder, de blir jo selvfølgelig surere på grunn av det menneskeskapte CO2-utslipp. Og Ingunn Skjelva fra NORCE, hun skal fortelle oss mer om hvordan vi kan følge med på ganske små forandringer i et hav i konstant omskiftning, og hva de har funnet. Takk skal du ha. Ja, jeg skal altså fortelle om havforsuringsprogrammet. Først litt fakta, så et utvalg av resultat fra de ulike partnerne, og deretter noen smakebiter fra den nye måten å rapportere dataene våre på.
Og jeg heter altså Ingunn Skjelvan, jeg forsker ved NORCE, Norwegian Research Center i Bergen. Og sammen med NORCE i dette programmet er NIVA, Havforskningsinstituttet, Universitetet i Bergen og Aquaplan NIVA. Og i denne perioden vi er inne i nå, så er det altså 2021 til 2025, så er det NIVA som styrer programmet. Havforsuringsprogrammet det var opprettet av Miljødirektoratet i 2013, eller egentlig av Klif to år før. Og vi måler havforsuring i mange ulike norske havområder, der målet er å få oversikt over hvordan havforsuring endrer seg i rom og tid, og forstå hva som driver endringene i havforsuring. Og målingene blir altså gjort av Havforskningsinstituttet, av NIVA med Aquaplan NIVA som underleverandør, og av NORCE med Universitetet i Bergen som underleverandør. Og så er det store spørsmålet, hva i verden er havforsuring? Menneskelig aktivitet, som for eksempel brenning av fossilt brensel og endret bruk av land, fører til at vi sender ut en masse karbondioksid eller CO2 i atmosfæren. Dette kan vi måle. Det er den røde grafen i denne figuren her, der y-aksen er konsentrasjon av CO2, og x-aksen er tid eller år. Og hvert år så blir omtrent en fjerdedel av dette tatt opp i havet. Det kan vi også måle. Det er den grønne grafen i denne figuren her. Og når CO2 blir tatt opp i havet, så skjer det mange ulike kjemiske reaksjoner, der nettoresultatet er at havet blir litt surere, altså pH-en avtar, og det kan vi enten måle, eller vi kan rekne det ut fra andre målevariabler. Det er den blå linjen i denne grafen her. Og som dere ser i den pH-skalaen nede til høyre, så er det jo egentlig ikke snakk om at vi kommer over den sure delen av pH-skalaen, men havet blir altså mindre, litt mindre basisk. Og i tillegg til at pH-verdien avtar, så vil mengder eller konsentrasjon av kalkjoner eller konsentrasjon av karbonat i havet avta. Det er den svarte stiple linja. Det kan vi ikke måle, men det må vi beregne ut fra andre målevariabler. Variabler, det var en blanding av parameter og variabler. Ja, og bra. Og hvis vi vil ha et mål på havforsuring, så må vi vite hvordan pH endrer seg, og hvordan konsentrasjon av karbonat eller konsentrasjon av kalkjoner endrer seg. Det er viktig å overvåke havforsuring i havet, fordi at havforsuring påvirker havet på ulike måter. For eksempel hvis karbonatkonsentrasjon eller konsentrasjon av kalkjoner blir for lav, så vil fast kalk begynne å løse seg. Og dette vil ødelegge kalkstrukturer i korallene, korallrev, som det finnes rikelig av rett utenfor norskekysten, som kartet til høyre viser. Det er også gjort forskning som viser at enkelte fisketyper vil få endret adferd hvis pH-verdien blir for lav. Og annen forskning viser at enkelte andre fisketyper vil ha høyere dødelighet av fiskelarve hvis pH-verdien blir for lav. Så havforsuringsprogrammet er viktig. Havforsuring måler vi stort sett ved hjelp av båter. Da kan vi for eksempel samle inn vannprøver i flaske, og vi kan analysere ombord på båten, eller vi tar vannflaskene med oss hjem på labben og analyserer på land. Eller så kan vi måle automatisk eller kontinuerlig mens båten går, da bruker vi automatisk målesystem. Og uansett hva måte vi velger å måle på, så inkluderer det masse databearbeiding og kvalitetssikring, slik at før vi kommer frem til verdier for havforsuring, sånn at det ligger masse arbeid bak målingene våre, eller resultatene våre. Dette kartet viste hvor vi overvåker havforsuring i regi av havforsuringsprogrammet, der den røde fargen refererer til aktivitet fra Havforskningsinstituttet, den grønne fargen refererer til aktivitet fra NIVA, og den blå fargen er NORCE sin aktivitet. Og hva finner vi så ut
et par eksempel fra de ulike partnerne. Og vi reiser først til Skagerrak, der Havforskningsinstituttet har målt i hele vannsøyla fra kysten og ute ved havet i retning Hirtshals. Og figuren nede til venstre viste hvordan pH i vannkolonna varierer gjennom vinteren, eller i vinteren 2022. Og legg merke til det dype vannet med ganske lav pH-verdi. Der strømmer nemlig inn atlantisk vann som har ganske høyt innhold av remineralisert materiale, altså nedbrutt organisk materiale, som derfor blir relativt surt. Så det er grunnen til at vi ser lave pH-verdier der. Og figuren til høyre viser hvordan dette lave vannet, hvordan pH-verdien i dette dype vannet har avtatt kraftig siden målingene startet i 2012. Og dette atlantiske dype vannet med relativt lav pH, det strømmer videre til revet Tisler i ytre Oslofjord, der en måler ganske lave pH-verdier i det dype vannet på sensommeren. Og dette revet blir også overvåket videre av i Mariano-prosjektet i regi av Havforskningsinstituttet. Så beveger vi oss opp i overflata, der NIVA måler automatisk har automatiske målinger på flere ulike båter. Og her skal vi fokusere på ferja Color Fantasy heter den, og den går mellom Oslo og Kiel og måler i overflata. Og figuren til høyre, den viser hvordan pH varierer langs dette strekket, der y-aksen er breddegrad og x-aksen er tid av år. Og vi ser at det er store sesongvariasjoner, og spesielt i nord, der for eksempel om våren så vil pH-verdien øke fordi karbondioksid i sjøvattnet blir bundet i organisk materiale, og dermed forsvinner det jo fra vattnet. Mens om vinteren så vil pH-verdien avta, fordi at da blir det blandet opp djupere vatten opp i overflata, som har mer nedbrutt organisk materiale, og derfor er litt surere. Vi ser også at det er periodevis lite konsentrasjon av kalkioner i overflata. Og NIVA måler også organisk materiale langs dette strekket. Og akkurat den aktiviteten er ikke finansiert av havforsøringsprogrammet, men det er jo likevel en viktig variabel. Og denne figuren viser da fargeforandringer, og den viser hvordan Oslofjorden ble farget brun tidligere i høst, når uværet Hans herja, og det kom enormt masse regn som tilførte masse organisk materiale ved elve ut i fjorden. Så beveger vi oss vestover og ut i havet til den faste værstasjonen Stasjon M, der NORS har gjort målinger av hele vanndypet i flere ti år. Og figurene helt til venstre viste hvordan pH-verdien har avtatt i det øverste vannet og det djupeste vannet på 2000 meter. Kraftig i overflata og mindre så i det dype vannet. Vi ser også at konsentrasjonen av kalkioner har avtatt i hele vanndypet. Og ved det djupeste vannet rundt 2000 meter så er kalkionkonsentrasjonen blitt så lav at nå løses kalk opp. Så beveger vi oss innover mot kysten til Hardanger, og der har også NORS gjort målinger i hele vanndypet siden 2007. Og vi ser igjen at pH-verdien avtar over år, både egentlig i alle dyp, men her i vist overflate og det dype vannet som bunnen er vel på 670 meter, akkurat der vi måler der. Og interessant nok så ser vi at pH-verdien avtar kraftigere helt inne med kysten enn ute i åpent hav. Og det er også noe vi ser igjen på kyststasjoner lenger sør i Europa, som vi har sett på i forbindelse med det såkalte OSPAR-samarbeidet. Data og resultat har blitt
presentert årlig i disse her rapportene som var nevnt tidligere, og vi har laget noen faktaark. Men altså fra i år så skal resultat og data bli presentert på nettet. Miljødirektoratet har laget en interaktiv portal, og der kan dere selv velge område, stasjoner, tid, djup og studere variablene selv. Se på trender for eksempel, endring over tid. I tillegg har Miljødirektoratet og vi laget såkalte kartfortellinger, der tema i år er den gamle værstasjonen Stasjon M ute i Norskehavet, startet i 1948. Og hvis jeg går inn på denne kartfortellingen og lurer på hvorfor vi har bilder av et fly i denne kartfortellingen, da kan det sjekke denne nettsiden, og så får det kanskje nysgjerrighet av Silla. Takk. Tusen takk, Ingunn. Har vi noen spørsmål til Ingunn i salen? Det har vi. Hei, tusen takk for spennende forklaringer om havforsuringsprogrammet. Jeg lurer på at du nevnte at pH avtar nærmere ved kysten enn lenger ut i havet. Kan du forklare hvorfor? Har dere noen teori på det? Ja, jeg sa at pH, det ser ut som pH avtar kraftigere inne ved kysten enn ute ved havet. Og sannsynligvis er det fordi at det kan være flere effekter som virker på pH, og ikke bare opptak av karbondioksid fra atmosfæren, men også avrenning fra land, ja, andre prosesser som skjer inne ved kysten og ikke skjer i åpent hav. Men det er jo åpenbart masse her vi ikke vet nok om. Har vi et spørsmål til fra salen? Da har vi et spørsmål fra Charlotte på nett her. Hvilke fiskearter får endret atferd på grunn av lavere pH-verdi, og på hvilken måte? Ja, de artiklene jeg las var om torsk, hvis jeg husker rett. Nå er ikke dette mitt spesialfelt, det må jeg si på en gang, med en gang. Og når jeg las denne artiklen, så hadde det med å gjøre at de ble reddere for predatorer, slik at de lettere kunne bli spist. Men dette her er altså ikke mitt spesialområde. Hva sa du? Ja, jeg sa kanskje noe annet. Ja. De tok signalene om at det var predatorer i området, tok ikke de så klart som tidligere, slik at jeg... Ja, ja. Har vi flere spørsmål fra salen, eller fra nett? Jeg spør et spørsmål, ja. Hva tenker du om utviklingen fremover? Hva forventer man av pH-endringer fremover? Ja, vi forventer jo at det går en vei, rett og slett, fordi at at påtrykket som da kommer fra atmosfæriske gasser, det ser ut til å gå en vei. Så vi forventer jo at pH-verdien skal gå videre ned. Og så er det jo viktig å følge med på hvordan konsentrasjonen av kalkioner utvikler seg. For eksempel en studie som vi gjorde ute i denne åpne havstasjonen, stasjon M. Der ser vi at det dype vannet som har lav konsentrasjon av kalkioner, det blir grunnere og grunnere, slik at etter hvert så vil jo det vannet nå områdene med koraller, for eksempel. Ja. Mm, ja, jeg tenkte også at det var veldig interessant det at dere hadde noen resultater på at noe bunnvann inneholder så lite kalkioner at det egentlig løses ut kalk, da. For dere overvåker ikke også korallene. Dere overvåker i bare vannet. Men er det noen andre som har sett at de tilsvarende nivåer faktisk kan ha betydning for at korallene liksom løses opp eller vokser raskt, saktere? Eller?
Ja, altså det er en gang som var så samlet inn, ja det har ikke med koraller, Havforskningsinstituttet samlet inn vingesnegl, men det er jo ikke en korall. Det er gjort noen studier, det er vel på nordvestkysten av USA, inne i fjorder og slikt der, der det har flere, sett på mer effekter enn vi gjør i det norske havforskningsprogrammet, slik at der ser en effekt der, ja. Er det noen andre som har fått tenkt seg om og som har mer spørsmål? Vi har litt tid, så det er derfor jeg tillater det. Nei, da sier vi tusen hjertelig takk, Ingunn. Tusen takk. Og da skal vi videre opp i lufta. Overvåking av konsentrasjonen av klimagasser, det handler om langsiktige utslippstrender for å forstå hvordan klimaendringer skjer. Og til å fortelle om det, så har vi fått Steven Platt fra Norsk institutt for luftforskning som presenterer siste nytt. Vær så god, Steven. Yes, thank you. Good morning, everyone. So, yes, my name's Steven Platt from NILU, and very happy to be here to present the monitoring of greenhouse gases and aerosols at Svalbard and Birkenes. I want to start by thanking all of the many people involved in this work. So for an introduction, I put up here two figures from the Intergovernmental Panel on Climate Change, the IPCC. And on the left, you can see the different temperature changes caused by the different gases in the atmosphere. And what we see is that carbon dioxide is the main greenhouse gas, and this is responsible for about 50% of warming, whereas methane, the next most important, is responsible for close to a third. And all of the gases you see in the figure marked with a red star, these are gases we measure as part of the monitoring program. But we also have at the bottom of the figure on the left-hand side, you have some cooling effects, and these are aerosols. We don't measure directly the aerosol species, but as part of the monitoring program, we do measure these aerosol effects. Now, today's seminar is all about effects of climate change, and I thought it would be interesting to show what's quite an old figure, but this just demonstrates how a small change in temperature can have very dramatic effects. So what you see is a distribution of temperatures in two different climate situations. So where the curve is highest, this is the most likely temperature, and where the curve is lowest, this is a less likely temperature. But if you increase the temperature just a little bit by 1 or 2 degrees, you shift this distribution to the right. And what you see when you look at the red marked area is actually the number of extreme events doesn't increase linearly, doesn't increase just a little bit, it increases by a lot of times. And this principle is the same for temperature or high wind or flooding events and so on. And this is why we see big effects from only a small change, and why the goals of the Paris Agreement might look quite modest and small, but in fact are not. So how do we measure these greenhouse gases? Well, in the monitoring program, we operate two atmospheric monitoring sites. The first of these is the oldest of these is the Zeppelin station, which is up on Svalbard. And here's your picture of the station up there. And this is what we call a global background site. And here we have carbon dioxide time series all the way back to 1989 and methane back to 2001. So now very long time series. And this is part of something now called the Integrated Carbon Observing System, so a part of a network of stations that monitor greenhouse gases. And as well as being a part of ICOS, it's part of many other, there are many co-located measurements which helps to interpret the measurement time series. At the bottom, you see a picture of the Birkenes station. This is in Aust-Agder in southern Norway. And there we have CO2 and methane back to 2009. And this is, again, part of ICOS. And other infrastructures with our ICOS measurements funded actually by NILU and not the Environment Agency. But worth mentioning, these are not the only measurements we have and not the only CO2 time series we include in the report. We have a number of other stations which we operate ourselves and which we do include in the report. So, for example, measurements in Antarctica. And we've also used measurements from our own institute at Kjeller, where we operate a reserve instrument. And you'll see that in a moment. But okay, so let's look at what the data tells us going in from to the year 2022, which is the reporting year.
And as many of you know, there's not been a decrease in CO2. The CO2 continues to go up, and you see this for both Zeppelin on the left and Birkenes on the right. This is not stopping. There's not so much more I can say about this. Of course, we can hope that in the future it will go down. So then the next most important greenhouse gas, methane, again, increases. Here's a bit more of a kind of, shall we call it, an interesting pattern where we had a period of stability and then an increase in methane, which was somewhat unexpected. And the increases to 2022 were in fact a record increase at Zeppelin. So and this, because methane is such a strong greenhouse gas, this has been a bit of a focus of our work at NILU now, because it is in fact, methane is, 1 kilogram of methane is 28 times more powerful as a greenhouse gas than CO2. And because the increase was unexpected, this then causes unexpected risk for climate change. So here you see, for example, I plotted on the figure, the concentration of methane, how it should change over the years, according to different scenarios outlined by the IPCC. So if we are on a pathway to a 1.5 degree increase in temperature, which is what we're aiming for, then methane should follow the blue curve. But what we see, if we look at the change in methane that we see at Zeppelin and Birkenes, it is in fact following the 3.6 degree temperature change, which is actually not even the more modest scenario, the kind of more business as usual scenario. Rather, it is a more extreme scenario representing what the IPCC calls a regional rivalry scenario, which perhaps is somewhat of a good description of the world we see right now. So what are the sources that might be driving this methane increase? The main sources, they can be divided into natural and man-made, or biogenic, biogenic and anthropogenic. The main sources are wetlands and agriculture and waste. And these are actually both microbial sources. This is bacteria producing the methane. And it's about half man-made and half natural. And the evidence at the moment is from isotopic signatures tells us that what's actually causing the increase is the change in the wetlands. So increased microbial activity in wetlands, which is due to increased wetland extent or increased temperature in the wetlands. Of course, one major event we saw in 2022 also concerns methane, and this was from the Nord Stream pipeline leak. And here, yeah, it works, I think, right? Yeah. Here you see our simulation of the leak that happened when the pipe was ruptured. And this kind of cloud of methane represents the air mass and as it moves. And what we were able to do was to scale the estimated leak such that this cloud that you see here, such that the concentrations match the observations that we saw at the stations in the monitoring program, or the ICOS stations, and as well the reserve instrument that we had at Scheller. And our first estimate was actually a leak of about 40,000 tons. But this was based on actually wrong data. So we have a near real-time flow from our stations. It's not just 1 year later. We can go in and look the next day, what were the concentrations or what have the concentrations been in the last hours? And that it was actually automatically removed because it was so high, it was thought to be unrealistic. And so there was an automatic flagging of this data, which we later got. It was later corrected by ICOS. And so that led us to revise the estimate up to 120,000 tons, which is actually, it is very extreme, and it's the largest ever point source we've seen. And it's a lot less than you might see from wetlands daily, which is 400,000 tons. But for a brief time, this one point in the Baltic Sea was able to match the entire world's emissions of methane from agriculture, industry, and all of the rest of it. Still, the wetland emissions, 400,000 tons daily, every day, every week, every year, every decade, is a lot more. So we can say from this, the climate effect was relatively small, but it can teach us some lessons. Thank you. That was all I had. Tusen takk, Steven. Du tar spørsmål på norsk, ikke sant? Jeg tar gjerne mot spørsmål på norsk, ja. Det går. Da det bare å fyre løs, folkens. Hva lurer dere på?
Thank you, Stephen, for a nice presentation. It was really great to see. I just do this in English. It's much easier for me as well. I just noticed when you were estimated the leak of the Nord Stream, it says 120,000 tons of methane. Yes. But I just wondered in the greenhouse gas report and in some newspapers as well, I thought Neely were operating with 150,000. I just wonder what's kind of the most updated estimate? The most updated is 120,000. So we've actually got a work ongoing. We're contributing to a paper that is a synthesis of all of the results. So we always give a range, actually. So our range has been from quite low to up to 160,000. And for the very latest work done in the last days that we've submitted to a synthesis paper that's going to be in review now, we've got this number. So we're narrowing the range, actually. But you know, for public communication, it's often easier to say this much rather than say 20,000 to 180,000, you know. Tusen takk. Veldig interessant. Jeg lurer på, for at vi har jo et stund snakket om mysteriet metan, ikke sant? At vi har målt at konsentrasjonen stiger i atmosfæren, og vi har ikke visst hvor kommer det egentlig fra. Nå her kommer dere faktisk med svaret, at det kommer fra våtland. Så jeg lurer på om du kan si litt mer om sånn, hvor er nøtten knokket nå, så har dere løst gåten. Og hvor sikker er den kunnskapen? Var det isotopstudier dere gjorde? Ja. Jeg vil gjerne høre litt mer. Ja, akkurat nå, studiene viser at isotopsignatur endrer seg på en måte som er konsekvent med signatur for våtmarkemisjonene, våtmarksutslipp. Men selvfølgelig alle kilder kan endre seg over tid, og selveste signatur kan også endre seg over tid. Så det er fortsatt et åpent spørsmål, med åpent spørsmål er hvordan dette vil endre seg i fremtiden, og det er ikke løst. Ikke sikkert at det ikke kommer noe mer fra fossil i fremtiden. Har vi fått inn noen spørsmål? Ja, vi har til i salen her først. Ja, jeg kan stille spørsmål på norsk kanskje, men du må gjerne svare på engelsk hvis det er. Jeg ser at du sier at det fra våtmark slippes ut mye metan. Og jeg lurte litt på hvordan det er i forhold til forstyrret myr versus ikke forstyrret myr eller våtmark. Jeg trodde utslippene primært kom fra våtmark når de ble forstyrret, altså når vi drenerer og når vi bygger ned og så videre. Eller er det et konstant stort utslipp fra ikke forstyrret våtmark også? Ja, it's methane is produced wherever you have organic material that is broken down without oxygen. So actually, for climate change, it is always the change that's important. So you've always had a methane from undisturbed wetlands. It's just the change that matters. Ok, fordi man snakker jo veldig mye om karbonlagring. Det blir jo lagret. Og så mener man at utslippet blir så veldig mye større når man drenerer. Men det er altså ikke helt det samme for metan, da. I'm not sure I understood. You can store carbon. Yeah, there's a lot of carbon stored in wetlands, but it is only the change that counts. The emissions have been constant. Okay, yeah. Har vi fått inn noen spørsmål online? Nei? Da er det sjanse til lære. Vi har et spørsmål til nede i hjørnet. I was wondering if you could tell a little bit more about natural wetlands and if they represent a positive feedback mechanism with climate change. Yeah, indeed they do. And there's a link between these. So if you start with high latitudes, then you have permafrost regions, right? And pulse and all of this. And actually the main way that melting permafrost contributes to methane emissions is not that methane comes out of the permafrost, it's that the permafrost changes the soils. It releases carbon, but the soils become waterlogged. And there you have
methane in the environment where it is broken down without oxygen because it's waterlogged, and you're changing the hydrology. And so in this way, you have a feedback, right? So the temperature can increase, you can melt the permafrost, you have change in the wetland extent, you're making new wetlands at high latitudes, and you're emitting more methane. And again, in the tropics, yeah, that you have, like from basic biochemistry, if you increase the temperature, you increase reaction rates. They double every 10 degrees as a rule of thumb, but you increase very rapidly how active the bacteria are just by increasing the temperature. And they then release more methane. And you can also increase the amount of wetlands. There are a lot of feedbacks like this, yeah. Fint. Tusen hjertelig takk, Steven. Her skal du få en liten gave fra oss. Du kan sitte på når du er på tur. Da skal vi over på ny rapportering for Miljødirektoratet. Det er jo sånn at rapporter fra overvåkingsprogrammene våre, de tar jo mye tid å lage for leverandørene våre. Men de når kanskje ikke ut til så mange som vi skulle ønske. Så Gunn-Lise Haugestøl fra seksjonen for miljøovervåking og miljødata skal fortelle litt mer om en ny uttesting som vi har av nye måter å rapportere på. Det stemmer. Jeg skal fortelle om et prosjekt som vi har hatt for uttesting av nye rapporteringsløsninger. Dere har jo sett litt sånn sneak peeks allerede fra innlegg fra AMO og havforsyningsprogrammet. Ja, i mange overvåkingsprogrammer så rapporteres resultatene årlig i PDF-rapporter. Tidligere så ble de også skrevet ut printa, som dere ser på den, det bildet til høyre til venstre. Og rapportene publiseres på Miljødirektoratet.no på nettsidene våre. Og i tillegg så rapporteres data til databaser der det finnes databaser tilgjengelig for programmene. Så litt om hvorfor vi tenker at det er et behov for å endre på rapporteringen. All miljøovervåking som Miljødirektoratet finansierer, den evalueres og gjennomgås regelmessig. Og i forrige evaluering så var en av konklusjonene at det var et behov for å endre på rapporteringen. Det er et ønske om å presentere resultatene på en litt mer tilgjengelig måte. Resultatene er tilgjengelige i PDF-rapporter og i databaser, men de gir jo ikke mulighet for å utforske resultatene for publikum. Men det finnes muligheter for nettbasert rapportering som muliggjør det da. Og i mange av overvåkingsprogrammene så lages det en årsrapport hvert år. Og ved å ha sjeldnere full rapport, så kan man effektivisere og frigi midler til annen type rapportering. Og så se noen dypdykk, for eksempel, i resultater på tvers av programmer, og så videre. I stedet for å få en stor rapport med ett år til med resultater. Og i fjor så begynte vi i Miljødirektoratet uttesting av et nytt rapporteringsformat for to overvåkingsprogrammer. Arealrepresentativ naturovervåking, ANO, og havforsuringsprogrammet. Jeg skal bare si litt om hvordan de er satt opp. Det er en miljøhistorie som er laget i et program som heter StoryMaps, som gir en beskrivelse av overvåkingsprogrammet. En slags introduksjon til metodene, hvorfor denne overvåkingen skjer, med bilder og litt video, som er en ganske tilgjengelig måte, tenker vi, for flere å lære om program og overvåking. Der hentes også noen resultater ut. Og i tillegg så er det dashboard, sånn datautforsking i dashboard, som er satt opp med i et program som heter Microsoft Power BI. Og det dashboardet er koblet til data fra databasen. Sånn at når det kommer nye data inn i for eksempel vannmiljø da, for havforsyningsprogrammet, så kan man oppdatere og få med de nye dataene.
Og disse dashboardene er satt opp av IT-utviklere med innspill fra brukere av dataene fra Miljødirektoratet. Og for havforsyringsprogrammet så har også oppdragstaker vært med på å bestemme utformingen og hva som skal tas fram. Så her er de to rapportene. Jeg tenkte å klikke litt grann i de. De finnes da på miljødirektoratet.no. Der er det et eget område som går på miljøovervåkingsprogrammer. Og hvert av overvåkingsprogrammene har en egen side. Og sånn ser havforsyringsprogrammet sin side ut. Her er det nederst, er det rapporter som er utarbeidet. Og så er det da en miljøhistorie som man kan klikke på her øverst. Eller så kan man gå rett til dashbordet. Jeg juksa litt for å slippe å klikke. Og sånn ser miljøhistorien ut, så her kan man bla seg nedover. Jeg oppfordrer alle til å kikke på det på egen hånd. Hvis dere klarer å finne fram på sidene våre. Sånn ser det ut. På dashbordet. Så her er det noen parametere som er valgt da, å vise fram. For å få fram resultater så må man først velge i dette. Nå vil den ikke være med. Det var jo typisk da. Skal vi prøve her. Her kan man da velge et område. Her er datasettet delt opp i ulike områder som man kan kikke på. Her er det da for pH. Så for eksempel så kan man velge Gimsøysnittet. Så får man opp resultatene for alle dypene som er målt da, i det snittet. Så kan man velge seg ut, kun se på overflatedata for eksempel. Så de parametrene som er valgt ut å vise fram er pH og argonitt. For områder og for enkeltstasjoner, sånn som Ingunn viser dere en stasjon som heter stasjon M. Den går an å gå inn på stasjoner her. Og så er det også en løsning for utforsk hele datasettet for de som er skikkelig interessert i nitty-gritty detaljer. Og her kan det også være kjekt å vite at her kan man velge å bare se på de som er ved korallrev, for eksempel. For det lærte vi om at det er viktig å ha forsyringsprogrammet. Litt sånn, det er en ordforklaring også som kan være hjelp til brukeren som ikke er så inne i disse begrepene. Det var havforsyringsprogrammet. Den viser fram ANO-rapporten også. Den viste jo Lise litt eksempler fra. Her er ANO sin programside. Og det jeg kan si er at ANO har jo ikke hatt årsrapporter. Men alle dataene finnes tilgjengelig i databasen. Her er miljøhistorien, som viser hvordan overvåkingen foregår. Her er da dashbordet med resultatene. I ANO så samles det inn veldig mye informasjon, og det er bare et utvalg som er vist her. Men man kan laste ned alle dataene ved å trykke på denne lenken. Så der kommer man rett inn i databasen og kan laste ned. Dette er på en måte oversiktssiden da, med alle resultatene. Men så er det også sider for skog, fjell, våtmark og seminaturlig mark. Det er de mest vanlige hovedøkosystemene. Det er tydeligvis ikke så lurt å jukse på forhånd med dette her.
Sånn, der er vi inne på skog. Og her, det samles jo også inn masse artsinformasjon. Men her er det vist da de vanligste treslagene, vanligste karplantene og vanligste fremmedartene. Og her er det jo veldig tydelig at det er blåbær da, som Lise fortalte om, som er det vanligste. Det er også påvirkningsvariabler som vises fram, beitetrykk og tunge kjøretøy. Og også i denne rapporten så er det en egen side med ordforklaringer som kan være til hjelp for de som kikker i rapporten, som forklarer de begrepene fra natur i Norge da. Og så lagt inn sånne egne spørsmål, sånne forklaringer på hvert av variablene. Så anbefaler å trykke rundt her. Da skal jeg prøve tilbake i presentasjonen. Der. Ja, og nå tenkte jeg bare vise litt eksempler på hva annet som gjøres i hekkefuglovervåkingen, eller overvåkingen av hekkefugl, så er det også laget en miljøhistorie som dere kan se på, som handler om det overvåkingsprogrammet. Der er det bare en miljøhistorie da, som forteller om programmet på en ganske tilgjengelig og fin måte. Og så litt om det vi jobber med videre. Her ser dere utklipp av en sånn rapport som er under utarbeidelse nå, som kommer i 2024 fra Norsk insektsovervåking, som jeg tror blir lagt ut i februar 2024. Så vi ser for oss at vi kommer til å gjøre dette for flere overvåkingsprogrammer i tiden fremover. Ja, takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Lise. Da har vi kommet frem til en pause. Eller? Skal vi ta spørsmål til Gunn-Lise, kanskje? Eller? Ja, er det noen som har spørsmål? Ja, gjerne. Vi har et spørsmål. Hei, Gunn-Lise, takk. Jeg lurte på, kan du nevne det du tenker er den største fordelen og den største ulempen med å gå fra disse litt eldre rapporteringsformene til da miljøhistorie og datautforsking? Jeg tenker at en stor fordel er jo at det blir mer interaktivt. Man kan utforske det man er mest interessert i. Og at det går automatisk, at det kan oppdateres lett. En negativ ting er jo at man ikke får ekspertenes vurdering så ofte som vi har fått tidligere. Men da er tanken at man skal få en ordentlig gjennomgang av resultatene regelmessig, da. Men kanskje ikke hvert år. Men det mister man jo litt. For eksempel for artsforsuringsprogrammet så dere, det er jo ganske enkle visninger da. Så man mister jo det fra år til år. Jeg kan jo bare oppfordre deg til å gå inn og kikke på det og gi oss tilbakemeldinger. Vi ønsker jo å på en måte både forbedre og gjøre ting tilgjengelig. Og så er det sånn at den ene nødvendigvis ikke utelukker det andre, men vi skal både liksom treffe mange målgrupper og få resultatene ut, få de som skal beslutte til å skjønne hva dette betyr. Så det her er en måte å jobbe på som vi håper kan bidra til det. Og så er det jo viktig at man ikke kaster barn ut med badevannet, så vi ser jo for oss at vi skal ha mer sånne analyser eller sånne synteser på tvers av programmer, at vi kan gjøre andre ting, og at vi innimellom får sånne litt gammeldags rapporter. Men vi må se på litt, fordi vi erfarer jo at det er ikke så mange som leser de store, tjukke rapportene. Så det må vi finne på hvor ofte vi skal gjøre. Men gi oss tilbakemelding. Vi vil gjerne bli bedre på dette. Ja,
Enda spørsmål der. Hi, thanks. Will this be extended to all of the programs, this data portal? Det vet vi ikke nå. Vi ser for oss at vi skal teste ut for flere programmer. Jeg nevnte så vidt at vi har evalueringer av overvåkingsprogrammene regelmessig, og det er naturlig at dette her blir tatt opp i forbindelse med det, da, for å planlegge videre utrulling, og om det skal gjelde alle eller om det skal gjelde noen. Yeah, just a comment would be because presumably I don't know about all of the programs, but the data is probably already going into kind of online interactive databases. So one has to always think like you're gonna have to maintain that this data also matches what's on the other portals, and it's more work than it seems at first, right? But still, it's interesting. Jeg kan jo si at dataene som vises i de rapportene, de er tatt fra databasene. Så det er meningen at det skal være ganske effektivt, og at man ikke skal gjøre dobbelt arbeid. Men det er et godt poeng. Takk. Ja, men da tror jeg vi sier at vi tar pause. Tusen takk til alle foredragsholderne så langt. Dere har holdt tida helt presist, og til og med klart dere på en litt mindre tid enn det dere hadde fått på forhånd. Så da blir det 20 minutter pause nå. Vi starter igjen presis klokka 10:40. Og for de som har kommet hit, så er det da frukt og kaffe utenfor døra. Og så er det også toaletter litt ute i gangen der, for de som trenger å besøke til det. Så da ses vi igjen snart. Ja, velkommen tilbake fra pause alle sammen. Jeg skal bare si, gjenta det her med de som deltar hjemmefra, eller fra de deltar digitalt, at spørsmål og svar kan stilles i den menyknappen som heter Q&A, spørsmål og svar. Så det er ikke noe chat som er aktivert for møte, men det går an å legge inn spørsmålene sine på Q&A. Ok, da skal vi ønske velkommen til Pål Inge Synsfjell fra Miljødirektoratet. Han jobber også i seksjonen for miljøovervåking og miljødata. Og han skal snakke om integrert klimaovervåking. Det handler om at vi skal spisse overvåkingen vår litt for å klare å plukke opp klimaeffekter i flere sammenhenger. Så vær så god, Pål Inge. Der? Ja, der var det lyd også. Yes. Ja, vi har jo allerede fått noen eksempler på overvåkingsprogrammer i dag. Og overvåkinga er jo selve bærebjelka i kunnskapsbasert naturforvaltning. Overvåkingsprogrammene våre har veldig klare, tydelige rammer, en konkret problemstilling og standardisert metodikk, og det hele tatt et veldig sånn rigid og stramt system rundt seg. Likevel så er det veldig viktig at overvåkingen er tilpasningsdyktig til framtidens miljøutfordringer, så de til enhver tid er relevante. En utfordring med det er jo at man vil jo helst passe på at tidsseriene beholder seg sin kvalitet, og det ikke blir noe brudd, men så vil man gjerne ha en justeringsmulighet. Og vår strategi på det er at vi har periodiske evalueringer av overvåkingen. Et formål med den evalueringen, som vi gjerne da har ved en programperiode, altså mellom 5-6 års periode, det er at vi ønsker å tilrettelegge for nye kunnskapsbehov og kunne ha muligheten til å gjøre mindre tilpasninger innad og på tvers av programmer. I evalueringen så ser vi da på om formålet til programmet, om det har vært formålstjenlig, altså om de har fått de resultatene som man ønsket seg, om det svarer på den problemstillingen på en god måte.
Vi ser på utvikling og endring i trusselbildet. Er utfordringen eller miljøproblemet som skal overvåkes blitt mer eller mindre alvorlig? Og vi har nasjonale miljømål og direktiv. Der kan det komme et nye mål. Det kan ha vært endringer i direktiv og ting som vi må ta hensyn til ved en ny periode. Og som også kan være ting som er litt utslagsgivende for overvåkingen vår. En annen del av dette er at vi har en budsjettgjennomgang, hvor vi ser litt sånn på fordeling mellom temaer. Hvordan budsjetter fordeler seg der, og har lager noen prognoser og ser om det er ting som må planlegges for i frem i tid. Og selvfølgelig så er det dette med nye føringer og øremerkinger, så må vi også ta hensyn til det. Inni dette her så har vi ofte tematiske analyser og kunnskapssynteser, gjerne i forkant. Og grunnen til at jeg nevner dette nå er jo at det er fra det utgangspunktet her at sånn som konsept som for integrert klimaovervåking kommer ut fra. Det startet da med ved forrige evaluering at vi hadde en del analyser som ga oss mye ny og verdifull informasjon fra våre overvåkingsprogrammer. Og disse tematiske analysene kan gjerne være typisk sånn tallknusingsprosjekter, hvor vi liksom ser på trender, gjerne på tvers av programmer, og ser om vi kan se nye sammenhenger basert på dataene våre, som ikke nødvendigvis er dekket av den konkrete problemstillingen som programmet svarer på til, fra år til år, da. Og det er ut fra dette grunnlaget her at ideen om integrert klimaovervåking spirte, da. Vi så da ved forrige evaluering og de syntesene vi hadde til den evalueringen, viste da for første gang at vi hadde signifikante endringer, da særlig i Skagerrak, på en del klima, det vil vi kan kalle klimarelevante parametre, da. Det er parametre som knytter seg til økt avrenning og kraftigere flommepisoder. Dere kommer til å kjenne igjen noen av disse parametrene som står her. De er sentrale i det som vi kaller for integrert klimaovervåking. Men det ble i hvert fall klart for oss den gangen, i 2019, at okay, vannovervåkingen gir oss verdifull informasjon om klimaendringer, men her ser vi et stort potensial for å treffe bedre. Her kan man med mindre grep muligens få enda mer presise data om klimaeffekter i allerede pågående vannovervåking. Men først, hvorfor skal vi overvåke klimaeffekter? Ser man på det bildet, så er det kanskje innlysende for de fleste av oss. Men jeg tenker det er noe med det der håpløsheten man kan føle i forhold til klimaendringer. Hvorfor skal man overvåke noe som man på en måte ikke klarer å rette som konkrete tiltak inn mot? Det føles litt håpløst mot det. Det er jo selvfølgelig ikke riktig. Vi trenger den kunnskapen. Den er veldig viktig for oss i forvaltningen. Vi bruker den. Og da, per i dag, spesielt i forhold til klimatilpassning. Dette er kunnskap som vil kunne redusere samfunnskostnadene. Og da særlig fordi man får til en bedre arealforvaltning som kan ruste oss mot de endringene som kommer, da. I tillegg så vil det gi data om klimaeffekter vil kunne gi oss muligheten til å beskytte naturmangfoldet med å sette i verk tiltak også i forhold til det. Rent sånn konkret på vann, da, så er det også det her med at vi ser at klimasignalet blir så voldsomt i noen sammenhenger at vi faktisk trenger å følge nøye med på det for å klare å skille hva som er regionale storskala påvirkninger fra lokale påvirkninger. Og det er for at vi fortsatt skal kunne sette i verk gode målrettede tiltak mot andre påvirkninger, da. Så det er også et annet aspekt ved det her. Og så er det selvfølgelig det som går på modellering av fremtidsscenarier, da, som henger sammen med det øvrige, egentlig. Og internasjonalt miljøsamarbeid, selvfølgelig. Dette er data som fortsatt er veldig viktig ved forhandlingsbordet, har vært historisk og kommer til å være det fremover. Så vi satt igjen med noen spørsmål, da, hvordan vi skulle klare å overvåke disse klimaeffektene bedre i vannovervåkingen vår. Da var det mange mulige ideer der. Skulle vi
Burde man opprette nye egne klimaovervåkingsprogrammer i vann? Det kunne jo vært en tanke. Skal man bygge på eksisterende vannovervåking? Syntesene ga oss noen hint om at kanskje det var en god mulighet. Og skal man ta i bruk andre metoder som satellittovervåking i større grad? Og ikke minst, finnes det klimaparametre, altså er det parametre i vann som har en god kobling til klimaendringer, som også syntesene ga oss masse verdifull informasjon om den gangen. Og da endte vi opp rett og slett med et nytt konsept, eller ja, et konsept bestående av flere prinsipper, et prinsipp om å integrere klimaovervåking i allerede eksisterende vannovervåking. Og da fant vi fram til de mest relevante vannovervåkingsprogrammene våre, og så hvordan de kunne kobles bedre sammen i tid og rom. Det gjør vi ved at vi fant fram til noen utvalgte klimaparametre, de som står inne i forstørrelsesklassen der. De går igjen i alle programmene nå, i et utvalgt fokusområde til å begynne med. Vi har implementert dette her nå, til å begynne med i Ytre Oslofjord, med Glomma og Gudbrandsdalslågen. Det er der vi har begynt med dette her. Og da er det en tilpasning av stasjonsnettet i denne perioden på disse programmene, som gjør at de henger bedre sammen i dette store nedbørsfeltet. Og disse parametrene da, de overvåkes på nøyaktig samme metodikk, enten det er i marint miljø eller i ferskvann. Så da kan man se at vi har, for å illustrere det, så har vi på en måte overvåking av referanseelver som egentlig tar for seg, eller de overvåker urørte elver høyt opp i vannsystemet. Litt lenger ned så har vi kanskje noen økofersk innsjøer, litt mindre innsjøer. De fordeler seg nok hele veien ned til kysten, men som illustrasjon. Og så har vi på veien også de store innsjøene, sånn som i dette tilfellet Mjøsa. Og så har du elveovervåkingsprogrammet som overvåker de store elvene, og da er vi nede i Glomma. Så har vi liksom fått et slags, og ja, helt til slutt så har vi jo økoskyst da, som er den kystovervåkingen vår. Så på den måten så har vi en blå tråd, for å kalle det det, i overvåkingen vår, som gjør at vi får synergier på tvers av overvåkingsprogrammene. Ved å gjøre det på denne måten så vil neste type synteser og tematiske analyser får et enda bedre utgangspunkt for å finne nye sammenhenger, og da med tanke på klimaeffekter i vann og utviklingen av det, og hvilken betydning det har på økologien. Ja, og til slutt, bare sånn, hvor passer det her inn i det store overvåkingssystemet? Og det her med integrert klimaovervåking, det passer egentlig inn som en del av de rammene og prinsippene som vi har fra før for overvåkingen vår. Ofte kommer det her ut fra direktiver og andre fagsystemer da, som setter sånne rammer, men vi har helt nederst det jeg liker å kalle for kunnskapspyramiden, da. Også andre kunnskapsbehov som kommer ikke nødvendigvis bare fra direktiv, men som kommer fra at vi trenger kunnskap om andre miljøutfordringer som ikke nødvendigvis har dekket opp. Ja, så det er egentlig sånn det her henger sammen da, i det store og hele. Ja, og så helt avslutningsvis så har vi jo, dette er jo ikke et konsept som er på noen måte ferdig utviklet. Det er jo et pågående utviklingsløp, og vi ønsker jo å teste dette her. Både på fastlandet, som jeg har vist her, men også i et miljø som har hvor klimaendringene skjer raskere enn noe annet sted på jorda, så er vi så heldige at vi har fått startet et lite prosjekt på Svalbard, som skal pågå noen år, hvor vi får testet det her i et virkelig spennende område. Og det skal Guttorm Kristensen fra Aquaplan IVA fortelle oss litt mer om. Takk for meg. Tusen takk, Pål Inge. Er det noen spørsmål til Pål Inge og Miljødirektoratet før vi slipper til Guttorm?
Nei, da sier vi tusen takk. Du får dessverre ikke noe sitteunderlag siden du jobber her, men... Men da skal vi rett og slett videre. Jeg har jo allerede på lenge tatt introduksjonen for... Vi ser nedover der, ja. Så da er det Guttorm Christensen fra Aquaplan Niva. Vær så god. Takk, takk. Da skal jeg ta ballen litt videre fra Pål Inge. Aquaplan Niva er ansvarlig for et nytt type overvåkningsprogram på Svalbard, som heter Integrert klimaovervåkning på Svalbard, og det er da test av det nye konseptet. Og vi er ikke alene, det er både Niva og Nina og Universitetssenteret på Svalbard, UNIS, er også med i det prosjektet her, som vi synes da selvfølgelig er veldig, veldig spennende. Og det er da en 6-årsprogram vi skal gjennomføre da for Miljødirektoratet. Nå har Pål Inge sagt litt om det her med integrert klima og klimaovervåkning. Men det vi ser da, det er jo at klimaendringene påvirker, har stor påvirkning på de akvatiske økosystemene, og da spesielt på Svalbard. Så det her er da et helt nytt type konsept, som er da fra fjell til fjord, som for så vidt er en gammelt uttrykk, men som da er i det nye overvåkningsprogrammet. Så det er da, som Pål Inge viste på figuren sin, så er det da bestående av flere overvåkningsprogrammer som er satt sammen til et overvåkningsprogram. Så målet da med det nye programmet er jo å teste det her ut på Svalbard gjennom en 6-årsperiode. Så hvorfor Svalbard? På Svalbard så skjer det klimaendringene svært fort. Vi ser at spesielt vintertemperaturene på Svalbard har økt med 4 grader gjennom de siste 30 årene. Og det påvirker jo selvfølgelig da innsjøsystemene, men også fjordsystemene. Vi ser at det er økt mengde med nedbør. Svalbard er jo definert som en arktisk ørken, men hvis man har vært på feltarbeid der de siste årene, så er det ikke så mye som minner om ørken. Det er det absolutt ikke. Og det er store variasjoner. Det vi ser også er at det er veldig store variasjoner mellom år, og det er jo noe som gjør det veldig spennende med at det programmet her tross alt varer da i 6 år, som vi synes jo det er selvfølgelig kort i en klimasammenheng, men likevel så er det en god start. Så ser vi jo det her med økte temperaturer, og det vil jo påvirke bresmelting, og bresmelting vil jo da påvirke vannkvaliteten og tilførselen for eksempel av partikler ut i elver og ut i innsjøer, og da videre ut i fjordområdene. Også det her med endringer i temperatur og endringer i nedbør påvirker også isgangen og tidspunkt for isgang i innsjøene, og ikke bare tidspunktet, men også kvaliteten på innsjøisen. I gamle dager, når det var kaldt gjennom hele vinteren på Svalbard, så bestod isen av ganske klar is, så selv om isgangen var sen, så var det muligheter for lys å trenge gjennom og starte vårproduksjonen ganske tidlig, mens nå som det er både smelting og tining gjennom vinteren, så blir det en helt annen kvalitet på isen, så kanskje til og med selv om isen går tidligere, så vil faktisk produksjonen under isen da starte senere i en del av innsjøen. Så det er jo ting vi skal prøve å fange opp da på det overvåkningsprogrammet her. Og så er det jo det på Svalbard, så er det jo ulike vannmasser i fjordene. Det er både arktisk vann og atlantisk vann som har ulike kvaliteter, både i forhold til temperatur, salinitet, pH, men også da dyresammensetning. Så det er også ting vi ser på i det programmet her. Så er det det med bredpåvirkning, som jeg også nevnte. Da, det er mange av innsjøene på Svalbard er påvirket av bred. Og vi ser jo i dag at det er dannet seg flere nye innsjøer på Svalbard, så de også er jo da veldig spennende å følge fremover. Og så er det jo, det er kanskje ikke riktig å si at det er enkle økosystemer, men det er i hvert fall, det er færre arter, og
For eksempel i innsjøen så er røye den eneste fiskearten som jo for så vidt gjør det spennende, men på en måte enkelt, men samtidig ikke enkelt. Og så er det det med bredpåvirkningen og de her biokjemiske prosessene i nedbørsfeltene som også er viktig. En annen ting som også er tatt med inn i programmet er jo at klimaendringer kan jo føre til at nye arter kommer til, og det kan jo både være regionalt fremmede arter som kan være fordi at de kommer til et område fordi vannet blir varmere, havstrømmer blir endret, som fører til for eksempel at makrellen kommer til Svalbard, som vi så for noen år siden. Men så har du også de andre fremmede artene, som for eksempel pukkellaks og kongekrabbe, som også kan bli påvirket av klimaendringer og fører til at de kan komme til Svalbard. Så hvor er vi er hen? Vi er da på Svalbard, som ligger langt nord for fastlands-Norge. Vi har plukket ut to hovedområder hvor vi skal jobbe. Det er Isfjorden-området, som består av Isfjorden, Billefjorden og Adventfjorden, som er den store fjorden som er utenfor hovedstaden på Svalbard, eller Longyearbyen. Og så har vi da Kongsfjorden, som ligger i Forskerfjorden. Da. Det er jo utenfor Ny-Ålesund, som er jo en fjord hvor det har pågått mye forskning opp gjennom tida, men Så det vi vil gjøre i den overvåkningen vi holder på med nå, det er selvfølgelig også samsnakke med alle som driver med annen type forskning og for så vidt overvåkning også. Spesielt i Kongsfjorden så er det mange internasjonale forskere som jobber der og har jobbet der over lang tid, så der finnes det jo mye data. Så det er også en av målene med de prosjektene her, det er jo at man skal prøve å samkjøre en del av de dataene som allerede finnes. Det er dyrt å samle inn data, og det er spesielt dyrt på Svalbard. Så det første området som vi begynte å jobbe i 2022, det var da Isfjorden-Linnévann-systemet. Så da har vi både pelagiske stasjoner, og vi har også da litoral eller stasjoner i strandsonen grunntområdene. Så jeg skal komme litt tilbake hva slags type prøvetaking som foregår på de ulike områdene. Og i tillegg så har vi da en viktig stor både anadrom og stasjonær røye, det vil si røye som vandrer ut i havet. Og så har vi, ja, der skal det stå Kongsfjorden. Kongsfjorden DSET-systemet, som er da utenfor Ny-Ålesund, som er en fjord som tidligere var sterkt preget av arktisk vann, men som nå etter hvert mer og mer har blitt preget av atlantisk vann. Her har vi også flere stasjoner, både på pelagisk side, men også da i strandsone. Og i tillegg så skal vi jobbe da i Disettvassdraget, som ligger da i ytre del av fjorden. Så slik det er lagt opp i programmet nå, så er det i partalsår så jobber vi i Adventfjorden-Linnévann-systemene, mens i oddetalsår så jobber vi da i Kongsfjorden og i Disett-systemet. Så da er det jo innsjøprøvetaking, elveprøvetaking og prøvetaking i marint miljø. Og mange av parametrene er veldig like de parametrene som samles inn i de tradisjonelle overvåkningsprogrammene på Fastlands-Norge. Nå er det jo sånn at overvåkningsprogrammene på Fastlands-Norge de er jo ofte rettet inn mot tilstandsklassifisering for å få en status på hvordan tilstand er til de ulike vassdragene, eller ulike innsjøene, eller ulike kystområdene. Nå er det sånn at på Svalbard så er det ikke utviklet et godt system for tilstandsklassifisering, så vi kan jo også gjennom det programmet her da bidra med data inn for å se hvordan det eventuelt kan utvikles fremover. Så da i innsjøen så tas det jo da fysisk-kjemiske målinger, både med bruk av vanlige vannprøver, vi har temperatursensorer, vi bruker jo også da en sonde da for å måle
temperatur og oksygen og partikler i vannsøyla. I tillegg så samles det inn planteplanktonprøver, både for klorofyllavmålinger, men også for artssammensetning. Så er det krepsdyr både i strandsonen, også i pelagialt, så er det bunndyr. Så er det også da røye som vi driver og samler inn og ser på. Og vi tar jo alltid, som forskere, gode forskere, de tar jo alltid alt for mange prøver i forhold til det de har penger til å opparbeide, men vi har store frysere i Nord-Norge, til og med utendørs, så vi har muligheter for å lagre prøver for fremtiden. Så det er jo det er viktig. Så det her er da et bilde fra Disettvassdraget. Så det her er feltarbeid som ble gjennomført 18. september i år, og da var det minus 12 grader. Så klimaendringene, jeg vet ikke om de har kommet helt opp til Svalbard, men de er på vei i hvert fall. Og så er det 11 prøver. Da er det er også tradisjonelle prøver som tas både i elveåkningsprogrammet, men også i referanseelverprogrammet. Så det er jo da fysisk-kjemiske parametre, begroingsalger, bunndyr og også miljø-DNA da for framtidige analyser, både i forhold til bunndyr, i forhold til begroingsalger, men også i forhold til fremmede arter som for eksempel pukkellaks. Så her ser vi Nina i godt feltarbeid, Martin Svenning som står og tar bilder av André Freiner som da ser om han har fanget noen bunndyr. Og så har vi Susi Schneider som er nede med til høyre her og samler inn begroingsalger i Disettvassdraget. Og så er det marinprøvetaking, som da er jo veldig økokystretta. Med de klimaparametrene som også nå har kommet inn i økokyst, blant annet med dyreplankton. På marin side så har vi jo gjennomført økokyst Svalbard en viss periode før integrert klimaovervåkning Svalbard ble etablert. Så der har vi jo litt mer data som er i samme format som økokyst og som IK Svalbard. Så der er vi litt heldigere, men og det er jo da også de samme parametrene som vi bruker på økokyst, med planteplankton, dyreplankton, både artssammensetning og biomasse er viktig. Og så er det bløtbunnsfauna og bløtbunnskjemi. Så er det strandsone og hardbunn som Dan Ivar er ansvarlig for. Vi ser bilder her av tareskogen, og det da gjennomføres ved bading med drakt. Og så samles det også inn for både fra bløtbunnsområdene, men også fra strandsonen, så samles det inn miljø-DNA for eventuelt framtidige analyser. Og så har vi jo da, som gode programmer, så har vi jo tilfellet det skulle komme noe mer penger, så er det jo viktig med å ha masse opsjoner, og det har vi jo en rekke i det programmet her også. Det er som det har blitt i mange av overvåkningsprogrammene for Miljødirektoratet nå, så er jo både det her med hovedrapportering er som en opsjon. Dataanalyser og fremstilling av resultater som på mange måter er mer spennende enn en hovedrapport, for da har du muligheten til å dykke litt ned i dataene dine og eventuelt også sammenstille med andres data for å kunne gi kanskje bedre svar enn i en vanlig hovedrapport. Etablering av sensorstasjoner er jo litt tunge på Svalbard, for det er ikke lagt opp strøm overalt, for eksempel, men det er jo ting vi ser kan være veldig nyttig i forhold til det her med isgang og det her med temperaturovervåkning, partikler og så videre. Miljø-DNA er lagt opp til noe prøvetaking, og det er jo kanskje delvis fremtiden, ikke bare miljø-DNA, men vi må ut i felt også, men likevel miljø-DNA i sånne systemer som det her kan gi mye nyttig informasjon. Så her er det lagt opp både til prøvetaking og analyser som en opsjon. Røye på Svalbard er eneste ferskvannsfisken, og den er veldig attraktiv for lokalbefolkningen og for så vidt også noen turister. Så det er viktig å følge opp forvaltningen av røye på Svalbard, og
den kunnskapen vi høster gjennom de programmene her, det er jo ting som da sysselmesteren også får å vite om etter hvert, og kan bruke sin forvaltning. Så en opsjon er å sette opp en såkalt vandringsfelle for øyet, da, som da vil stå ute 6 uker, og vi kan da nøyaktig vite hvor mange fisk og hvilken størrelse og alderssammensetning som vandrer opp i et system. Så i tillegg så har vi en del egne opsjoner. Det går blant annet på kvikksølv og på andre miljø-DNA og en rekke andre parametre da, som vi ønsker å prøve å inkludere i programmene. Her er noen bilder fra litt feltarbeid. Så der oppe til venstre så har vi André Freiner fra NINA, som vi gjorde et prøvefiske i Linnévann i fjor. Så der, da fanget vi 301 røyer på noen dager. Vi bruker de såkalt multigarna, som er masse, garn med maskevidde fra 4,5 mm opp til 55 mm. Så det aller meste av fisken er jo da under 15 cm. Så. Men noen store, fine sjørøyer ble det også fanget. Og så er det bunndyrsprøvetaking, og så er det et bilde av Linnévannet, og så er det bilde av gjengen som var ute og tok bløtbunnsprøver da i Kongsfjorden. Så en kort oppsummering, det er at vi synes det er spennende med helhetlig integrert klimaovervåkning på Svalbard. Det er som sagt da et fjell-til-fjord-prosjekt som består av mange av de tradisjonelle overvåkningsprogrammene på vann på Fastlands-Norge. Og så er det da en del viktige opsjoner som er med i programmet, og som vi prøver å få løst ut best mulig. Hjertelig takk. Tusen takk, gutter. Det var fantastisk fine bilder også. Ja, ja. Men vi skal ta en runde med spørsmål. Er det noen som har spørsmål til Guttorm? Vi rekker i hvert fall ett spørsmål. Ingen? Jo, her hadde vi et i rommet. Ja, og vi har samarbeid med havforsyningsprogrammet. Takk skal du ha. Dette var interessant. Jeg ser at dataanalyse, det er en opsjon. Er det ikke med i selve programmet? Altså, dere får jo resultat. De får resultater, og de skal inn i vannmiljø, men det er en opsjon, ja. Men ja, så vi har ikke gjort noen, nå har jo det programmet relativt ungt, altså vi har samlet inn en runde fra Isfjorden og en runde fra Adventfjorden og fra de respektive innsjøene, så neste år for eksempel, kanskje vi kan begynne å analysere data på en ordentlig måte. Vi er jo forskere, så vi er nysgjerrige, så vi kikker jo på dataene likevel. Tusen takk, Guttorm. Da skal jeg få glemme bort gaven, men hjertelig takk for innlegget ditt. Da skal vi opp fra havnivået og opp på fjelltoppene. Vi har hørt om overvåking av planter tidligere i dag i ANO. Nå skal vi høre om endringer i plantediversitet på fjelltoppene. Og det er et overvåkingsprogram som kalles Gloria. Det kan gi assosiasjoner her i adventstida. Men for å fortelle oss om den overvåkingen, så har vi Stein Rune Karlsen fra NORS. Vær så god. Ja, takk. Jeg skal fortelle om endringer i fjellvegetasjon i Norge. Det er et program som startet tilbake i 2009. Vi er en del av et større internasjonalt nettverk her. I hovedsak så legger vi ut sånne faste ruter på 1x1 meter, som du ser på bildet her. Så kommer vi tilbake etter 7 år, så ser vi om det er endringer i dekning av karplanter, moser og lav. Vi er mest botanikere, men vi har også med meteorologisk institutt, han Kjetil Isaksen, som ser på jordtemperatur, så vi er med NTNU. Vi har med Universitetet i Bergen, som har en liten komponent her med litt utenom med snø og is og isbreer. Her er forklaringen på Gloria. Det står for Global, en akronym for
Det er ca. 138 fjellområder i verden med mer eller mindre lik overvåkning, som er en del av et større nettverk her. Og det dekker de aller fleste fjellene i verden, fjellområdene i verden. 60 fjell i Alpene, hvor det ble startet. Og der viser det ganske store endringer, at varmekjære arter kryper oppover fjellskråningene, og de kuldetolererende artene de minker i utbredelse. I Norge så har vi 6 fjellområder vi overvåker. Vi har en fin nordsjøgradient, men først og fremst en god sånn kystinnlandsgradient. Fokusen er på fjelltoppene, men vi går også litt ned i fjellskråningene til litt under skogsgrensa. På hvert høydenivå så ser vi på rabb-snøløyegradienten. Vi kan begynne med fjellet lengst nord, der det er Trolltinden, litt nordøst om Tromsø. Ligger på øyet, veldig sånn oseanisk fjell. De røde prikkene her, det er hvor vi la ut sånne ruter, 1x1 og 10x10 meters ruter i 2013. Så kom vi tilbake i 2020 for å se om det var noen endringer på vegetasjonen der. Her er også et satellittbilde. Vi bruker også satellittdata i overvåkning. Her er et nærbilde av fjellet. Trenden på Trolltind, at det går mot faktisk litt senere snøsmelting og senere start på vekstsesongen. Så litt mer ufyselige forhold for mange planter. Men vi fant egentlig veldig få endringer fra 2013 til 2020. Par arter hadde krøppet litt oppover, og noen andre hadde gått litt ned i høydenivå her. Her er et kontinentalt fjell i Indre Troms, Trollbuivi. Også her er det litt senere start på vekstsesongen. Det har blitt litt fuktigere her, mer årsnedbør, mens på kysten så ble det litt mindre nedbør. Også litt mindre forskjell mellom sommer- og vintertemperatur her. Det er egentlig veldig små endringer her også fra 2014 til 2021. Kanskje en liten økning i dekning, men ikke noe signifikant økning, som vi sier. Av mer sånne leside- og snøleiearter, som kan relateres til litt senere snøsmelting. Men tallene er ikke så veldig tydelige her. Vi tror at hvis vekstsesongen starter tidlig, så det er en viktig sånn årsak til endring i fjellvegetasjon. For det, noen arter får da bedre vekst og bedre frøproduksjon, men artene vil reagere ulikt. Endringer i konkurranseforholdet, og dermed på sikt endringer i vegetasjonsdekket. Så vi overvåker vekstsesongen med bruker sånne viltkamera som tar bilder hver dag. Gjennom hele sesongen, vi setter dem ut rett etter snøsmelt og tar dem inn sent på høsten. Selve bildet, og her ser vi et bilde av knoppsprett på dvergbjørk, eller løvsprett på dvergbjørk. Men kameraene er plassert sånn at med tanke på oppskalering med satellittbilder. Så det er hovedformålet. For vi klarer ikke å gå på de fjelltoppene på våren og sette ut kameraer. Så vi tenker satellittbilder hele tiden. Så vi har daglige satellittdata. Her er fra Modis-satellitten tilbake til år 2000. Så jeg viser en liten filmsnutt her. Her har vi startet den, ja. April måned. Starter ikke på skjermen, starter på her. Nei, det var synd. Skulle vise en veldig fin film nå om hvordan det endrer seg. Det vises på skjermen her, men tydeligvis ikke på skjermen her. Nei, det var en liten nedtur. Skal du prøve? Ja. De røde firkantene her er de Gloriafjellene i Sør-Norge som vi overvåker. Ja. Nå starter den da. Ja, vi ser hvordan snøen smelter og grønninger skjer.
kommer ut i juli måned, så blir grønninga på topp. Og videre til august der, så begynner det å avta. Og september får vi fine høstfarger, og så kommer snøen i oktober-november. Da kan vi zoome oss inn på de ulike fjellområdene. Vi har også likedan data i Nord-Norge her. Jeg kommer meg tilbake her etterpå. Jeg tror nesten jeg må hjelpe. Skal vi se. Det her er så enkelt. Hvis jeg litt går ned. To ganger kanskje der eller? Ja. Ja, her er de fire fjellene vi har i sørlige transektet her. Og her har vi tatt midtre deler av fjellområdene for å se på starten på vekstsesongen. Sånn gjennomsnitt for en litt større område her, fra år 2000 til 2022 her. Så det er store variasjoner mellom årene, men trenden er mot tidligere start på vekstsesongen. Mens i nord så er det senere start. Kan gå over til det mest oseaniske fjellet, Stortussen. Ligger mellom Molde og Kristiansund. Det var det første Gloria-fjellet, etablert i 2009. Vi så på endringer i 2016 og 2023. Det blir tidligere start på vekstsesongen der, og årstemperaturen har økt mye. Det er egentlig ganske små endringer på den 14-årsperioden her. Kanskje har karplantene på toppene økt litt i dekning. Men ikke de helt store endringer her. Fjellet Kalponna ved Sunndalsøra, etablert i 2010. Der har Meteorologisk institutt lagt ned masse logger av både jordfukt og jordtemperatur. Det fjellet er spesielt godt overvåket. Vi har temperaturmålinger på de fleste fjellene, men særlig her da. Men også her er det ganske lite endringer. Det at mosedekket på i øverste delen har minket noe. Her har vi Kolla på Dovrefjell. En liten moskus i bakgrunnen her. Men også her er det ganske få endringer i løpet av en syvårsperiode fra 2011 til 2018. Og det siste fjellet, innlandsfjellet, fjellet Tron, rett sør om Tynset. Etablert i 2012, så på endringer av 2018. Også her så har karplanten økt litt i dekning på toppen, kanskje på bekostning av moser. Men det er ikke noen sånne signifikante endringer, kan vi si. Så det er ganske stabilt og fint i alle de fjellene. Vi vet at i tillegg til vekstsesong og temperatur, så er det også sånne ekstreme hendelser, kan vi kalle det, en samlepakke. Det kan være viktige driver for årsak bak endring i fjellvegetasjon. For eksempel hvis det blir veldig mildt i januar-februar, sånn som det ble i 2014, snøen smelter, så kom det frost etterpå. Og da døde en del arter, treaktige planter som lever over bakken. Her ser vi litt skadet krekling på Sunndalsfjellene, som er nært fjellet Kalfonna. Dessverre så traff det er ganske lokalt, så det traff ikke noen av de seks fjellene våre. Det er også en del insektsutbrudd. Om det er bjørkemåler eller løvmakter som tar bjørkeskogen, og da kan larvene gå litt opp i det lavalpine og spise opp dvergbjørk og blåbær og krekling. Men også her traff ikke noen av de seks fjellene. Noe der. Mange husker sikkert sommeren 2018, hvor det var veldig tørt. Men det var, jeg tror de fire sydlige fjellene lå litt for langt nord til at det ga noe særlig impact her. Så
Dessverre så var det ikke finmasker nok til å fange opp det heller, de seks fjellene våre. Så vi kan oppsummere. Vi overvåker seks fjell med 7 års mellomrom. I tillegg så ser vi på en del sånne mulige årsaker bak endringer som vekstsesong og temperatur. Men vi har ikke funnet noen større endringer på den 7-årsperioden i noen av de 6 fjellene. Men det er kanskje heller ikke å forvente, for fjellplantene er jo flerårige og tilpasset veldig stor grad av miljøvariasjon. Så, men vi følger godt med. Kanskje er det litt stille for stormen. Vi har også en liten komponent her med isbre, eller han er Atle Nesje med Universitetet i Bergen. Han følger med brefront og massebalansen her. Så her ser vi Briksdalsbreen, fronten fra 1997 til 2023 nå. Og der er det store endringer. Så vi har 9 breer som man overvåker her. Brefront og massebalansen, og analyserer dem. Ser på kystinnløpsgradient, og så har vi Gloriafjellene pent plassert inni her også. Ja, det er ikke mitt fagområde, så en botaniker skal ikke gå noe mer inn på det. Så. Men takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Stig Rune. Har vi noen spørsmål til fjelltoppovervåkingen? Det har vi. Ja, jeg vet ikke om du sa det, men jeg fikk det i hvert fall ikke med meg. Du, i hvert fall på de nordnorske fjellene så nevnte du at det var noen nedbørsmålinger. Hvordan foregår det? Nei, vi bruker bare de C-Norge-kartene her. Okay, så det er ganske underjaktig. Vi har flere utgaver. Det er Karra nye datasettet her. Så det var en spørsmål om du kunne kommentere. Det virker jo som det er ganske stabilt, er det til og med senere snøsmelting i nord og kortere vekst. Det virker jo som det er jo ganske godt dokumentert at skoggrensa er på vei oppover og sånt. Har du noen kommentarer? Noen, Vi har ikke data på det på den 7-årsperioden vi har her. Så. Nei, ikke sant? Det var en 7-årsperiode. Så det er litt på kort dataserie. Da skal du ha. Det var veldig interessant. Da sier vi tusen takk til deg. Takk for innlegget ditt. Da skal vi videre og høre om T-pop. Det kan kanskje høres ut som vi skal til musikkens verden, men selv om det nok kan være mye lyd. Det er mye lyd i fuglefjellene, ja. Det for dette skal handle om sjøfuglpopulasjoner i Norge. Og da har vi fått Per Faukald fra Norsk institutt for naturforskning til å fortelle litt mer om hvordan denne overvåkingen foregår for å få kunnskap for bedre forvaltning av de marine miljøene, og om de kanskje kan se noen klimaeffekter på sjøfuglpopulasjonen. Vær så god. Ja, takk. Skal vi se. Nei, nå kommer vi på feil vei. Her kommer vi. Ja, så mitt navn er Per Faukalja, og dette er jeg er overtatt som koordinator for CIPAP, som er det nasjonale overvåkningsprogrammet for sjøfugl. Forrige koordinatoren vår står også oppført her, som er Tycho Anker Nielsen. Ja, litt først generelt om CIPAP. CIPAP er det nasjonale overvåkningsprogrammet for sjøfugl, som ble startet opp i 2005. Vi overvåker primært sjøfuglbestandene på såkalte nøkkellokaliteter. Jeg skal snakke litt mer om det etter hvert. Vi kartlegger og sporer sjøfugl til havs og langs kysten. Og vi har en mengde databaser og dataprodukter som vi utvikler. Og hensikten med alt dette her er selvfølgelig for det første å gi bidrag inn til økosystembasert forvaltning av havområdene og forvaltningsplanarbeidet. Marin arealforvaltning er blitt veldig viktig tema for oss etter hvert.
Og så er det selvfølgelig viktig å forvalte de sjøfuglbestandene vi har, for vi har noen av de rikeste sjøfuglbestandene i Europa. Og så driver vi også selvfølgelig med forskning om årsaker og hvilke tiltak som vi kan sette i verk for å bedre situasjonen for sjøfugl. Tenkte jeg skulle si litt først om hvordan sjøfugl er en del, sjøfugl som en del av det marine økosystemet. Så vi har en mengde forskjellige sjøfuglarter som vi jobber med i SeaPop. Og de ulike artene har ulik tilknytning, eller spiller ulike roller i det marine økosystemet. Så vi har for eksempel det vi kaller overflatebeitende pelagiske sjøfugl. Det er arter som lever ofte langt til havs, og som lever som spiser henter mat i de øverste meterne av vannsøylen. Ser eksempler på dem her. Så har vi det vi kaller pelagisk dykkende sjøfugl. Det er sjøfugl som henter mat nedover i sjøen og dykker for å hente mat. Og det er typisk da alkefuglene våre, som lunde og lomvi og alke og alkekonge, og disse klassiske dykkende sjøfuglene. Og så har vi, når vi kommer nærmere oss kysten, så får vi også en flere arter, og for disse kystnære dykkende sjøfuglene, som skarv, og ærfugl og teis, som lever av fisk og bunndyr langs kysten. Og så har vi i tillegg da disse, det vi kaller kystoverflatebeitende arter, som lever i overflaten da, langs kysten. Måker og storjo, som vi har et eksempel på her. Så alle disse artene her, de overvåker vi i SeaPop, og vi overvåker dem i det vi kaller nøkkellokaliteter, og her er et kart over nøkkellokalitetene våre som vi overvåker i SeaPop. Vi har helt til nord på Svalbard og helt til Lindesnes i Sør-Norge. Så dette er steder, ofte så er det snakk om kolonier, store sjøfuglkolonier, hvor vi har folk som er hvert eneste år og måler eller overvåker overlevelse, reproduksjon, bestandsendringer. Vi sporer sjøfugl fra disse koloniene, og så videre. Det er masse andre prøver også. Vi har, som jeg sa i sted, så har vi et ganske stort utvalg av fugl, så litt avhengig av lokalitet, så har vi da pelagisk overflatebeitende sjøfugl, som vi overvåker en rekke steder. Så har vi disse pelagisk dykkene, som vi også overvåker en del steder. Vi har kystoverflatebeitende, som vi overvåker, og vi har kystdykkende. Så alt i alt så har vi et ganske stort spekter av arter som har ulik tilknytning til det marine økosystemet, og vi har også en stor geografisk gradient. Så vi overvåker sjøfugl i alle de viktigste havområdene, og representert med de viktigste gruppene da. Så poenget her er å få et representativt bilde på hva som skjer med sjøfugl. Tidsseriene våre. Vi har jo ganske omfattende, etter hvert ganske omfattende tidsserier. Vi har på bestandsøvelse for eksempel, så har vi da hele 92 tidsserier. 92 tidsserier fordelt på ulike arter og ulike lokaliteter, men gjennomsnittlig lengde på 32 år, så ganske lange, gode tidsserier. Så hekkesuksess har vi 75 tidsserier, i et 40. Fenologi, altså når sjøfuglene starter å hekke, og hvordan tidsskjema for sjøfuglene er i løpet av hekkesesongen, har vi 13 tidsserier, og så videre. Så, og vi ser at lengden her er mellom over 20 år, opp i over 30 år, da, for disse nøkkellokalitetene. I den tabellen som ligger under her, så har jeg tatt med også overvåkning som foregår i sjøfuglreservatene, og det foregår først og fremst i Sør-Norge. Og vi har også samarbeid med statsforvalteren og BirdLife om å få lagt inn dette her i våre databaser også. Og her har vi virkelig mange tidsserier som jeg mener har vært litt underbrukt, og som vi har jobbet litt med i SeaPop de siste årene også. Her har vi hele 453 forskjellige kolonier, altså 453 reservater som gir flere tusen serier. Vi fordeler på ulike arter, og vi har serier helt tilbake til 80-tallet når disse reservatene ble opprettet. Så her er masse data som vi også tar tak i SeaPop.
Det er viktig å koble, så nå har vi masse av disse tidsseriene, da, og det er viktig å da koble det til hva som foregår marint, eller hva som foregår i havet, og derfor så har vi satset ganske mye på sporing av sjøfugl. Det har blitt en stor forbedring og utvikling av sporingsteknologi, så det er mulig å spore individer fra koloniene. Og et av de programmene som gjør det er SeaTrack-programmet, som er et samarbeidsprosjekt i CPOP, men som er et internasjonalt sporingsprogram, og her kan du se dette kartet til høyre her, viser alle koloniene i Nord-Atlanteren hvor SeaTrack har folk som setter på loggere og som sporer sjøfugl. Jeg tror det er 64 ulike steder, 14 land, så det er blitt et veldig stort sporingsprogram. Og det betyr at vi vet stort sett hvor de ulike sjøfuglene er til enhver tid på året. Dette er loggere som måler posisjon to ganger i døgnet gjennom hele året. Det er lysloggere, så det er litt unøyaktige. I tillegg så bruker vi, for å få bedre nøyaktighet, så bruker vi GPS-loggere i hekkesesongen, og det gjør vi på lokalitetene, nøkkellokalitetene i CPOP. Så vi har ganske god kontroll på arealbruk etter hvert. Og det fine med det, da, det er selvfølgelig at vi kan slå dette sammen med, eller jamføre dette her med ulike menneskelige forstyrrelser, som fiskerier for eksempel. Det finnes god data på fiskerier, eller havvind, som vi bruker dette her i stor grad på, og også byttedyrbestander. Så alle disse faktorene som påvirker sjøfuglene kan vi nå knytte til arealbruk, og vi kan også videre da knytte det til tidsserier. Og det er jo litt av poenget mitt her, er hvordan vi på en måte, konseptet for hvordan vi driver med årsaks- og tiltaksstudier i CPOP, er at vi for det første har disse dataene på arealbruk, så vi har lysloggere som vi kan gi hvor de er gjennom hele året. Vi vet hvilke sjøfuglarter som kommer inn i våre farvann også fra utlandet. Og vi har detaljerte sporinger i sommerhalvåret med hjelp av disse GPS-loggerne. Så kan vi knytte dette til ulike påvirkninger. Vi kan knytte det til ting som foregår på stor skala, klima, mattilbud, miljøgifter, forurensning, ting som foregår lokalt, som offshore vind, havbruk, fiskerier og så videre. Og vi kan analysere dette her i forhold til våre tidsserier. Så vi har disse tidsseriene på nøkkellokalitetene, og vi kan si noe om da poenget hva som er årsaker til endringer. Så det å knytte både arealbruk og tidsserier sammen med drivere her, er en nøkkel i det vi holder på med. Og ja, så poenget her er at vi kan se på disse endringene da på ulik skala, så helt fra lokale endringer, lokale påvirkninger, lokale forstyrrelser, helt opp til globale klimaendringer. Og det har vi en mengde forskjellige studier på etter hvert nå i CPOP. Så bare for å ha en oppsummering her, vi har i CPOP masse tidsserier på demografi, diett og bestandsstørrelse. Mange av disse tidsseriene går tilbake til 80-tallet. Så vi begynner å få lange, gode tidsserier. Vi dekker flere arter og bestander, så vi kan knytte dem til ulike deler av det marine økosystemet. Vi har også nå etter hvert fått data på arealbruk gjennom året, men også i hekkesesongen. Og det finnes store mengder data på drivere, sånn at mulighetene og det vi holder på med nå, og som er det viktigste som vi driver med nå, er å studere disse årsakene til de bestandsendringene, de bestandsnedgangene som vi ser i sjøfugl. Bestandene, og da også gi forslag til mulige tiltak for å bedre situasjonen for sjøfugl. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Per. Er det noen som har spørsmål til Per? Har vi fått inn noen spørsmål på nett? Nei? Da kan jeg prøve meg på et spørsmål. Jeg lurer på hva slags klimaparametre tror du kan falle sammen med sjøfuglpopulasjonene som dere studerer? Vi bruker jo svært ofte så bruker vi overflatetemperatur og de satellittdataene som kommer fra NOAA, for eksempel. Det er
typisk klassiske klimaparametre som vi bruker i sjøfugl verden. I tillegg så bruker man selvfølgelig disse store indeksene. Ja, det bruker man også NAO-indeksen for eksempel, har man jo tradisjonelt også brukt, men nå bruker man mye av disse gode dataene som går på sjø, går på overflatetemperatur. Mm. Og det er mye data på det. Masse. Mm. Ja, det noen som har fått tenkt seg om nå, som har spørsmål? Nå har vi fått inn et. Da har vi fått inn et spørsmål på nettet fra Morten. Er det registrert data om sammenheng med ferdsel og forstyrrelse fra mennesker? Det har vært, vi har hatt prosjekter på dette her, og det er noen kolonier og noen steder som vi har, hvor turisme har betydning, selvfølgelig. Men vi har ingen spesifikke data på det sånn sett. For å, ja, vi har spesifikke studier hvor vi jobber med det, men ikke noen spesifikke, eller en sånn overordnet analyse av det. Ja. Så har vi et spørsmål fra Anneli. Hva vet man og har man har av data på lysforurensning i forhold til sjøfugl? Ja, det er et morsomt spørsmål. Og lysforurensning, det kommer først og fremst fra fiskeplotten. De bruker opp til sterke lys for å tiltrekke seg fisk, for å fiske særlig ute i Atlanterhavet. Og vi finner når vi bruker, vi kan bruke faktisk disse loggerne våre til å registrere det, og det har vært gjort. Det er et morsomme studie på det, fordi loggerne våre måler lys. Vi kan også måle når fuglene kommer inn og nærmer seg fiskebåter med sterkt lys. Så det har vi gjort. Og det gir ganske interessante resultater, spesielt for havhest, som jo er en art som følger fiskebåter og som gjerne beiter nær fiskefartøy. Vi kan faktisk vise at de bruker fiskefartøy ganske ofte da. Mm. Mm. Tusen takk. Da sier vi hjertelig takk for innsatsen. Ja, takk. Og så skal vi bevege oss inn på land. Og vi skal høre om hvordan det står til med hekkefuglene våre. Og hva de kanskje kan si om klimaendringene. Og for å snakke om det, så har vi fått Bård Stokke fra Norsk institutt for naturforskning. Det stemmer. Tusen hjertelig takk. Dette blir jo da, vi beveger oss inn på land, som ble sagt her, fra sjøfuglene. Men mye av det her er jo det samme som også foregår i sjøfugleovervåkingen i SIPOP. Men det overvåkingsprogrammet her, som heter Norsk hekkefugleovervåking, det er da et samarbeidsprosjekt mellom BirdLife Norge, NINA og Miljødirektoratet. Og det vi er interessert i, det er å få representativ informasjon om hekkebestander for landlevende fugler i Norge. Så det blir en ekvivalent til SIPOP, som sagt. Så det vi har gjort, vi har delt inn Norge i forskjellige telleruter, der vi går ut og teller fugler som blir hørt og sett i hekkeperioden. Det er et landsdekkende prosjekt. Og det er viktig at vi har nok telleruter her, for at vi skal jo beregne statistikk på det her, og prøve å beregne trender, se hvordan det går med fuglebestandene over tid, om det skjer endringer i bestandene. Er det sånn at noen arter for eksempel går ned, som blåmeiser her, som det er bildet av her, blir det færre blåmeis over tid? Er det en stabil bestand, eller går bestanden opp? Så endringer i hekkebestandene, det er en veldig god indikator som kan fortelle oss noe om naturens tilstand generelt, og som kan dokumentere endringer, og som også kan gi oss indikasjoner på mulige årsaker til endringene der. Det kan være klimaendringer, det kan være arealendringer, ikke sant? Altså bruk av areal og sånne ting. Så det er et veldig viktig grunnlag for naturforvaltningen i Norge, men også internasjonalt. Så det er en indikator for bærekraftig utvikling, rett og slett. Og data fra norsk hekkefugleovervåking, det brukes mye både nasjonalt og internasjonalt. Miljøstatus, naturindeks, vi har jo litt snakk om økologisk tilstand i sted, det blir også brukt til.
og ikke minst som grunnlagsdata for revisjon av rødlista, som da skjer hvert femte år. Så der er de dataene her veldig viktige. De er essensielle, faktisk. Og så leverer vi også data til EU, sånn at vi kan se hvordan det går med fuglene på en stær målestokk, geografisk målestokk. Så litt tilbake til gjennomføringen til norsk hekkefuglovervåking. Det har egentlig pågått siden 2007. Det var oppstarten. Og så ble det etter hvert, da startet det opp regionvis, og så ble det nasjonalt fra ca. 2010. Og vi har 492 telleruter rundt omkring i hele Norge. Vi ser de grønne prikkene på kartet her. Det er telleruten som vi har. Og hvis vi nå går ned på en enkel tellerute, der har vi et eksempel fra det kartet vi ser til høyre her. Det er en tellerute. Vi ser at det er et kvadrat. Og i hver sånn tellerute så har vi 20 forskjellige tellepunkt, som vi kaller det. Og det er de røde prikkene som vi ser. Så selve telleruta er 1,5 ganger 1,5 kilometers kvadrat. Og når en taksør kommer inn og skal telle fuglene i et område, så går han eller hun til punkt nummer 1, teller opp alle fuglene som blir sett og hørt der i 5 minutter, eksakt. Det kaller vi for punkttaksering. Og så beveger taksøren seg til neste punkt igjen, og teller opp fuglene der også i 5 minutter. I tillegg så blir det tært fugler mellom punkter, og det kaller vi for linjetaksering. Og så blir det slått sammen i et datamateriale. Og de tellingene der, de foregår en gang per år, og de foregår selvsagt i hekkeperioden til fuglene, så det er i mai til starten av juli, sånn cirka. Alt etter en VN i landet og sånn. Det er ikke så mye fancy utstyr her. Lise drev å prate om nettbrett og sånt i sted på innlegging og sånt, men vi er ikke kommet så langt ennå. Vi jobber mest med notisboka vår foreløpig. Men det er klart at taksørene må ha god kunnskap om fugler, så de må kjenne igjen fuglene på både lyd og utseende. Så er det selvsagt viktig med en god kikkert. GPS må du ha for å finne de forskjellige punkter. Og så må du ha en klokke for at du skal jo på en måte helle den tida på hvert punkt med 5 minutter. Og i tillegg til de fuglene som blir sett og hørt, så blir det også skrevet ned tidspunkt og værforhold og slike parametre som tar det der. Og så er det sånn at det er morgenfugler som er ute og teller morgenfugler her, fordi at takseringstidspunktet det er liksom fra 3-4 tida om morgenen, så du må være tidlig oppe. Og grunnen til det er jo at fuglene er mest aktive på det tidspunktet i døgnet. Etter at taksøren kommer inn fra felt, så legger hver enkelt taksør inn dataen sin på en webportal som blir driftet fra NINA. Og etterpå det så blir det kvalitetssikret. Og så i slutten av året, hvert år, så legger vi ut resultater. Vi legger ut trender. Og det kan de jo gå inn og se på nettsiden vår, lete opp de artene de er interessert i. Her har jeg plukket ut bokfink og vipe. Og det som er interessant å se på sånn trendmessig, hvordan det går med en bestand, det kan du se på den figuren ned til venstre der. Det ser vi at de startet opp på en i 2007, som er en referanse med bokfinken her. Og så ser vi at den linjen som kommer i påfølgende år, den er ganske horisontal. Så det er en stabil bestand av bokfink, kan vi si. Men hvis du ser på en arten til høyre, som er vipe, så ser vi at det har vært en drastisk nedgang i vipebestand i Norge, med en utflating på et lavt nivå akkurat nå, de siste årene. Og det er jo en art som er faktisk rødlista, som kritisk trua i Norge, så det er jo den alvorligste kategorien for utdøing. Så det står ikke bra til med alle fugler. Så vi, akkurat nå, per dags dato, så leverer vi bestandsindekser for 76 arter. Så bokfink, vipe og 74 andre. Og det er av de mest vanlige artene vi har i Norge, for vi må jo ha en del data for å kunne beregne det her statistisk. Men det er klart med årene nå, så kan vi kanskje regne med at vi får beregnet statistikk på enda flere arter. Men akkurat nå så er det 76.
I tillegg til sånne enkeltartsindekser, så beregner vi jo flerartsindekser for skog, jordbrukslandskap og fjell. Og da er det, setter vi sammen indekser for enkeltarter som er spesifikke for de bestemte habitater. Og det blir publisert på Miljøstatus i desember hvert år det også. Her ser vi trendene for skogsartene i grønt. Vi ser at det er ganske stabile bestander. Fjell i blått. Her har vi hatt en nedgang på ca. 10% for fjellarter siden 2007. Og så ser vi jordbrukslandskapsarter i gult, og de ser vi har hatt en ganske kraftig nedgang, ganske lenge. 45% siden ca. 2000. Men også med utflating nå i senere tid. Og hovedårsaken til den nedgangen der er nok intensivert jordbruk, rett og slett. Så det er mange arter som sliter i akkurat det habitatet der. Den konferansen her dreier seg jo mye om klimaeffekter, så jeg tenkte jeg skulle ta med et par slides om det helt til slutt her nå. Der vi kan, som viser bare hvordan vi bruker dataen vår også i den sammenhengen. Startet opp med gjæresmetten. Det er en liten spurvefugl. Det er jo fuglekonge og gjæresmett som er det minste vi har i Norge. Den lever av insekt og edderkoppdyr. Og mange gjæresmetter trekker sørover fra Norge og sørover om vinteren. Men det er en god del individ som må prøve å overvintre i Norge. Men det er klart, de er veldig sårbare for harde vintre. Hvis det er en snørik, lang, kald vinter, så er det ikke så mye insekt og edderkoppdyr å finne. Og da ser vi jo at det går utover bestanden. Så vi ser i 2009-10 her, så ser vi at det har vært en veldig dropp i hekkebestanden til gjæresmett. Og akkurat det året der så var det en veldig lang og kald vinter, rett og slett. Men i etterfølgende år så ser vi at bestanden har tatt seg opp igjen. Det har vært ganske milde, fine vintre. Så at bestanden i 2022 er på høyde med den som var i 2007. Så det potensialet til å ta seg opp igjen når du får gode forhold, er bra. Vi har også utstrakt samarbeid med internasjonale forskere. Og tenkte bare å ta med et eksempel på en studie. Her kan vi se på klimaeffekter, du kan også se på arealendringer, og det er publisert ganske mye. Akkurat som en Per pratet om fra Sipop, så er det samme tilfelle her. Men akkurat den studien her, da, den ønsket å se på hvordan det går med bestandet av fjellhekkernes arter i Europa. Så det var fire fjellområder i Europa som ble undersøkt. I Fennoskandia, der vi bidrar med data fra, Storbritannia, Iberia og Alpene. Og det ble funnet en 7% nedgang i bestander i fjellet i perioden 2002-2014, spesielt i Fennoskandia og Iberia. Og det var størst nedgang for spesialister, det vil si arter som du stort sett kun finner oppe i høgfjellet. Snøspurv et eksempel, lappspurv som vi har bilder av her, og fjellrype. Og det er klart at en av årsakene til det der, det kan jo være arealendringer. Vi vet jo at for eksempel hyttebygging og slike ting foregår også i fjellet, så at du får mindre areal for mange arter. Men det er jo grunn til å anta at klimaendringer kan ha vært med å bidra til dette her. Vi har for eksempel sett mer ekstremperioder i hekkeperioden mange plasser. Gjennomsnittstemperaturen kan være den samme over tid, men du har mer perioder med plutselig snøfall eller voldsomt regnvær og slike ting, akkurat i den perioden når fuglene skal fôre ungene sine. Og da er det ikke så enkelt å finne mat, og det kan føre etter hvert til at bestandene kan gå ned. I tillegg så er det sånn at fjellrype, snøspurv som du finner helt oppe i de øverste områdene i fjellet, de har jo ingen plass å færre hvis det blir ugunstige forhold der de er. Så det er jo en kilde til bekymring, da. Hvor skal sånne arter gjøre til seg etter hvert? Så det var noen smakebiter. Jeg må avslutte med å takke alle de taksørene som vi har hatt ut til å tært fugler. Det er mange, 500 stykk, tror jeg det har vært etter hvert siden 2007. De har gjort en fantastisk jobb, og uten dem så har vi selvsagt ikke hatt noe data i det hele tatt. Så tusen takk for oppmerksomheten.
Tusen takk, Bård. Det var spennende å se. Takk. Det noen spørsmål til hekkefuglovervåking? Ja, det har vi. Ja, nei, jeg lurte litt på, altså det er jo stadig fokus på det med shifting baselines og den typen problemstillinger da. Er det noe, altså jeg tenker på sånn historiske bestandsdata, er det noe vi kan belyse i dette programmet, eller har dere, eller har du betraktninger rundt det kanskje, i forhold til, vi starter jo en ganske ny tidsserie her, men så da vil jo en se ut som punkt null, hvordan stiller det seg til historiske? Nei, altså det er jo et veldig godt poeng der, det blir jo på en måte, vi startet jo med det prosjektet her i 2007 så smått. Men før den tid så var det noen forgjengere, det var vel et par overvåkingsprosjekt som blant annet BirdLife Norge sto for, så vi har data fra 1996 på en del arter. Men da var det ikke landstekkende og litt mer fragmentarisk. Men så er det mange som spær, for eksempel i forhold til, jeg jobber jo med rødliste, revisjon av rødliste og slike ting, og der må vi jobbe i et sånt tregenerasjonsperspektiv. Og så er det mange som lurer på, ja, men altså, rypebestandene var nå helt sikkert mye høyere tidlig på 1900-tallet enn de er nå, og så hva blir det da bare de siste tre generasjonene som er tatt med i betraktningen der. Men altså, vi har ikke noen kvantitative data fra den tiden, og den rødliste vurderingen går jo på risiko for utdøing. Og da må man jo se på det er jo IUCN som har laget de reglene for å beregne eller plassere i kategorier. Og det er tre siste generasjoner. Men vi har ikke noen gode data fra, kan du si, færre 1990, altså. Det har de jo på sjøfugler, da, som en Per var inne på, til dels. Men for terrestre arter så har vi ikke så gode data på det. Det er flere spørsmål til Bård. Har vi fått inn noen på nett? Da sier vi tusen hjertelig takk. Da får du en liten gave fra oss også. Og da skal vi rett og slett runde av dagen. Eller ikke dagen, men minikonferansen. Vi har fått presentert 8 overvåkingsprogrammer, et fint lite knippe som alle sammen sier noe om klimaendringer. Og det er klart at vi skal runde av med en film som viser litt mer om hvordan det er å jobbe med overvåking for oss. Og det er, så vi har sett mange fine bilder allerede i dag. Og det er mange, det er helt klart strevsomt arbeid, noe av det, men det er også ser ut som store naturopplevelser. Så nå får vi se om filmen starter.
på et tellepunkt på rute 430 Ørsjø-Ola. Vi hører gravmeis og løvsanger og bjørkefink i bakgrunnen. Det var den lille filmen vår. Så da, skal vi se, det er ikke noe mer her da, sant? Nei, da gjelder det bare å si takk for i dag, rett og slett. Tusen takk til alle foredragsholderne for veldig fine foredrag. Dere har alle sammen holdt tida på en prikk. Veldig greie å ha med å gjøre. Og tusen takk til også alle dere som kom hit og hørte på. Og til alle dere som har fulgt arrangementet digitalt. Så tusen takk for i dag.